kanskje vi kan ta en kaffe nå. Hva hvis vi kan ta en kaffe nå? Hør at vi kan ta en kaffe nå. Hvis du liker kaffe. Yeah. Yes, folkens, velkommen til den verdensomspunne podcasten om norsk rap, Kaffeslabberas med Marve. Jeg har fått litt sånn request i det siste på at folk har lyst til å ha nyere artister, og da tenkte jeg at jeg skulle bare starte denne episoden med å forklare at det jo da det motsatte poenget av denne podcasten. De kan godt være modne, men aktuelle i 2018. Men hvis de begynte å rappe i fjor, så vet jeg ikke helt hva vi skal snakke om i to timer. Sånn at jeg liker å invitere folk med litt fartstid. Ja. Jeg tenker jo også at vi starter, som vi pleier å gjøre, ved en bitteliten pompøs intro. Og så skal vi dykke ned i karrieren til en av de mest requestede gjestene i løpet av det halvåret jeg har holdt på da. Oh boy. I dag har jeg fått besøk av en ekte pioner innen graffiti, skating, rap, produksjon, og han har holdt på siden midten av 90-tallet. Han var en av landets første entusiaster av Vestkyst og Sørstat, veldokumentert, men kanskje ikke så kjent. Han har sammen med kompisene Oral-B og Big Eyes misjonert playa-livsstilen i inn- og utland, før han i fjor plutselig plukket opp mikken som 100% soloartist og ga ut hele tre album på en uke. Tre dager. Ja, tre dager, men det er samme uke. Mm. Ja. Han er nå kjent for å gå rundt i bares på scener over hele landet, og står bak min og veldig mange av lytterne sin favorittpodcast, The Lotion og Smestad. Du vet hvem han er, men det er mye du ikke vet om han, så det skal vi gjøre noe med. Velkommen, Mr. Pimp Lotion. Takk, takk. Jeg liker at du titulerer meg som Mister. Da blir det høytidelig og fint. Ja, og men det er vel viktig for deg, er det ikke det? Det kommer egentlig av, som du sa, min sånn love for blant annet Sørstat da. Og så hadde du, ja, han startet jo som Action, men Scarface. Ja. Han kalte seg jo Mr. Scarface. Og så har han tatt bort Mr. Og jeg er veldig glad i sånne tradisjoner da. Jeg liker ikke når sånn folk forandrer navnene sine, eller når man forandrer medlemmene i en gruppe. Eller, altså, så jeg liker liksom at det skal holde på tradisjonene der. Ja, det er jo veldig sånn erkenorsk å liksom ikke være så glad i forandringer. Ja. Men du var kanskje ikke så glad i Lidl-kjeden når den kom, for den hadde ikke så mye produkter som man var vant til å spise fra før. Jeg kom aldri dit, for det var vel egentlig mest på landsbygda den lå, tror jeg da. Ja, det måtte ha ganske store lokaler. Ja. Men de hadde kanskje noen bra Jaffa-cakes der da. Ja, det er noen tyske Jaffa. Ja. Mm. Ja, for det var vel grunnen til at det gikk nedenom og hjem, er at nordmenn gikk for å kjøpe Idun ketchup og Stabburet Grandiosa pizza, og så fant de bare tyske billigere versjoner, og så snudde de og dro hjem igjen. Ja, men jeg er jo faktisk veldig tilhenger av å få flere matvarekjeder da. Ja. Så på papiret så støtter jeg Lidl. Nå så jeg forresten borti huden her på Gunnerius, så kommer den Easy. Det er en ny sånn dagligvarekjede. Okay. Den kommer under etasjen der. Nå skal jeg ta opp kampen med Rema 1000 og gutta. Du er litt fight system, har jeg skjønt. Litt, Ja, jeg har vel en sånn min tankegang er alt du har lært er feil. Det motsatte er det riktige. Ja. Så uansett hva noen sier, så tror jeg det motsatte da. Men er du liksom big på konspirasjonsteorier og sånne type ting, eller? Jeg holder meg sur, for å si det sånn. Altså, det. Poenget er at dette med konspirasjonsteorier og sånn, jeg tror jo ikke nødvendigvis på dem, men jeg synes det er en blanding av underholdende, og at det også kan være sannheter i det da. For man skal ikke bare, alt som blir servert på aftenposten.no, man skal ikke ta det for god fisk uten å research litt selv. Men har du vært into it hele tiden? Altså sånn, for det er ikke mer enn typ 5 år siden pluss at man var skrotnisse hvis man tenkte, eller hvis man trodde på en del av de tingene, hvor at det nå går liksom, fyller folk Rockefeller for å høre om det, så det er jo, du har liksom vært på den baggen lenge. Ja, jeg husker faktisk, når jeg drev og lagde noen mixtapes på 90-tallet, så drev jeg og samplet fra sånne VHS-er jeg hadde leid, om forskjellige sånne konspirasjonsting da.
Ok, da er det OG siden, der også da. Ja. Ja. Triple OG. For de som ser på, så har dere kanskje sett det allerede, men det er jo noen som lytter også, og i dag så har jeg som lovet skjerpet meg. Min dagens gjest har gitt meg et par sånne jabs på Instagram tidligere for liksom dårlig oppdekning. Så i dag har jeg kjøpt duk, nye asjetter, serveringsfat. Jeg har funnet, jeg har ikke ordentlig jaffakaker, jeg kunne ha liksom latet sånn fordi de ligner, men det er jo denne first price orange cakes. Vi har det jo på radaren vår, og vi får jo, har sikkert prøvd alle merkene som finnes da, så ja. Det er ikke noe stor forskjell på dem. Nei, det er ikke det. Og så er det klovner i kamp kopper. Jeg hadde faktisk med meg en egen kopp, men det kan jeg kanskje ikke gjøre da. Jo, det, hvis du har det, så det er velkomment. Jeg vet ikke om... En hiphop-kopp? Ja, jeg får drikke av to da. Ja. Mm. Jeg har jo også da kjøpt inn Pepsi Max Ginger til deg, så du kan ha det i den koppen. Maxer det opp. Men jeg har faktisk med meg noe til deg også. Ok. Mm. Nå er jeg spent. Jeg har jo fått med at du er into napoleonskake. Ja. Så jeg ser at du har jo ikke noe svart opp i denne koppen din, men du kan jo... Nei, det er jo, skal vi se, det var jo skikkelig IQ-lås på den her. Det er jo skjebnens ironi at jeg starter en podcast om å drikke kaffe, og så drikker jeg ikke kaffe. Men det er ikke for sent å begynne, ja. Nei, det er det de sier, de som drikker kaffe. Ja, det er jo sånn, man sier jo at du drikker det ikke fordi du ikke liker det, eller? Ja, men det er liksom sånn der, herregud, det er bare ordentlig. Jeg bare rykker opp. Men... Nei, det er jo det at jeg aldri har lært meg det. Er det ikke sånn, er det ikke det? Ja, for det er jo ikke spesielt godt egentlig så, men det er sånn når man er voksen så må man gjøre ting som ikke alltid er gøy. Sånn er det å være voksen. Ja, det høres jo bittelitt ja, folk så, trassig ut. Ja, det høres trassig ut, ja. Men takker og bukker for det her altså. Men jeg liker ofte å ha litt sånn blankt i kaffen, ja. Så jeg har med noe. Du har med noe Faris? Møllerstrand, ja. Fy faen, er ikke like. Så jeg lurer på om jeg skal bare fyre opp med noe bulletproof coffee her, altså. Fy faen, se her. Mens du gjør det der, så kan vi jo da begynne på denne lange lista mi. Jo, apropos light brus. Jeg har hørt rykter om at du synes at all light brus er vond. Er det sånn? Jeg smakte i hvert fall en Dr. Pepper Light før jeg kom hit nå. Den var vond. Ja. Men, nei, altså, men hva er den vondeste? Det må være den, faktisk. Ja. Ja. Nå har jeg fått en ny favoritt, det er jo da Villa Lett. Ja, men den kjæresten min sverger til den. Ja, og den synes jeg er like for, god som originalen, bortsett fra at jeg har ikke smakt originalen på 10-15 år. Da. Ja, men jeg kan si den smaker faktisk veldig, veldig likt. Som alle ser så på kroppen min, så er jeg glad i sukker, sånn at jeg kan gå god for den. Mm. Men hvis du ikke er så glad i kaffe, du kan jo prøve først med litt trani, da, for det blir jo på en måte litt, sånn, litt mildere på smaken da. Og det er det som er, det er ikke helseårsaker, det er smaksnedsettende. Jeg tror vel mest det kun er trass. Ok. Men la oss, før vi liksom hopper tilbake ganske mange år i tid, så tenkte jeg at vi skulle snakke om noe som skjer veldig snart, og det er at de hellige tre skal fylle Sentrum Scene. Det er ganske voksent. Ja, det blir jo, det er litt ballsy. Ja. Ballsy, faktisk. Så vi får se da. Hvordan er det med nervene? Vet du, jeg har ikke rukket å tenke så mye på det, for vi har hatt så utrolig mye konserter hele sommeren at det var faktisk sånn, vi satt oppe i Førde eller et eller annet forrige helg, og så var det sånn, ok, nå er det en uke, nå er det kort igjen, og så et par dager etterpå, det er vel to uker, så vi trodde det var noe til helgen da. Så nå har vi jo kjøpt oss en uke ekstra i tid, så det var jo gode nyheter. Det var deilig det, men kan du røpe litt om hva man får se? Jeg så Basco er annonsert. Ja, for vi har jo selvfølgelig Big Eyes, som er kanskje Europas beste talkboxer da, må jeg si. Ja. What up, Big Eyes? Men så flyr vi da også direkte inn Basco fra LA, som da er sannsynligvis verdens beste talkboxer da. Altså det han har på CV'en sin av artister han har jobbet med. Det er en lang liste. Ja, det var T.I., David Guetta, Bruno Mars, Kanye West. Ja. Selvfølgelig alle sånne Vestkyst, ja. E-40, Shohei, ja. Lunis. Ja. Mm. Hva annet kan vi forvente oss?
Vi flyr også inn Play a J, som er vår, en sånn trofast som har vært med på noen låter da. Så vi, vi slår på stortrommet og flyr inn folk fra LA faktisk. Så blir det vel Henning Bråten fra skatemiljøet som kommer og tar skate i fylla verset sitt. Vi har vel diverse musikere, trompetist, trommis, gitarrist. Men blir det tredemølle på Big Eyes? Det lurer ja, jeg på. Hvis, hvis, altså vi er fortsatt på jakt etter det da. Da og, kan jeg kan jo si det at Svein By, som er da min sjef og den som booker dere, han har en stående hjemme. Ja. Det er sånn et stort drag, eller? Nei, jeg tror det er en sånn der en liten versjon. Ja, sånn, for det er jo sikkert det beste da. Sånn litt mer bærbar. Ja, for det, de som du ser på treningssenteret er jo sånn Cadillac-størrelse. Men i hvert fall det har vi lyst til, at Ice skal stå og løpe på tredjemølle under hele konserten mens han talkboxer og rapper da. Jeg, ble, jeg bodde jo på Horsle før, det er jo nærme Østerås hvor Ice... har som hjembase. Så jeg husker jeg liksom følte den forandringen hans fra liksom jeg og Rykkenfella pleide å være hjemme hos han og spise is og høre på beats til han går forbi meg på perrongen på Østerås så jeg ikke kjenner han igjen. Så, så ja, det er litt en imponerende. Jeg burde jo tatt inspirasjon og gjort det samme selv, men det har jeg jo ikke gjort. Ja. Ja, nå blir det jo kanskje beef i klikken da, men jeg hadde jo en sånn et slags veddemål med Oral-B at det var i fjor da, at innen jul så sprekker han. Fordi måten han gjør det på er at han står opp klokka fem hver dag og løper en time på tredjemølle, og det for de aller fleste players så er jo ikke det sustainable. Ja, det er hardt altså. Det er hardt. Det er, men det er jo en god tid på døgnet å trene på, for det er ikke enormt mange mennesker på treningssenteret klokka fem om morgenen. Ja, jeg gjør det jo motsatt. Jeg trener jo da kvart på tolv på natta. Da er det også tomt. Der hvor jeg trener i Drammen, der er det, da er det de mest ivrige boliggutta som er der og liksom, de er vel ferdige å trene en halvtime før det stenger, så bruker de den siste liksom på en sånn seiersrunde og litt sånn speile seg litt ja, og sånn. Ja. Så det er egentlig den verste tiden hvis du selv er litt sånn kvass på ikke så liksom pro på vektene, så er det den verste tiden på Fresh, nei hva heter det, nå heter det Fresh, det heter Sats Base. Ja, jeg bor jo da på vestkanten, og der er det, finnes jo ingen boliger, så da er det helt tomt. Nei, det er mer sånn maraton, det er mer Birken det går i. Ja, det tror jeg. Dette er jo, jeg tullet litt med det før vi begynte, at dette er på en måte den mest forseggjorte podcasten møter en litt mindre høytidlig. Nei, høytidlig i dag da med pynt og sånn, men... Og duk. Men jeg bruker... Det er ikke hvit da. Nei, men jeg tenkte det var litt sånn maritimt og fint, jeg vet ikke, ja, det var vel ikke noe sånn... Det matcher Gunnerius-logoen. Ja, ok, ja. Det er ganske gangsta utenfor her, ja, det er ganske, John Napoleonskakke. Det er ganske hardt, altså. Det er jo, står jo sikkert noen tidligere rappere utenfor her og skal kjøpe noe Sobril, men det er ganske mye slitne damer og gentlemen. Herrer. Ja, jeg tror jeg heller ville hengt på Fresh Fitness den siste halvtimen før midnatten utenfor her. Altså. Ja, men også, du hadde sikkert fått mer hyggelig respons hvis du hadde gønnet tredjemølla utenfor Gunnerius klokka halv tolv om natta. men ja, fordi jeg gjør jo det meste av for... Altså, jeg bruker jo all tiden min før jeg tar opp. Da bruker jeg jo en ukes tid på research og sånn. Men du liker jo å bruke... like mye tid etter. Ja, jeg har vel egentlig hatt en sånn, altså jeg, kanskje, jeg vet ikke om det er flere lytterne som hører på både oss og, altså jeg vil tippe det, for jeg ser at vi er related på hverandres podcaster. Men før så hadde jeg en bevisst greie at jeg ikke forberedte meg i det hele tatt til podcast-sendingene, sånn at alt var spontant. Men det har forandret seg etter hvert nå da, sånn at det er jo sånn, jeg vet ikke om. Så det er et format som utvikler seg underveis. Altså jeg tror hvis man går tilbake til de første Lorsnes Mesta-episodene, så tror jeg de er ganske annerledes enn de siste. Ja, jeg gjorde faktisk det, eller såpass heldig greie, at jeg hørte på den første, og den hvor jeg er med. Det var egentlig, jeg hørte på den med jeg er med, bare for å høre... Digge deg selv. Ja, selvfølgelig. Og det har jeg skjønt at vi begge to er litt glad i, så, sånn at det er ikke noe vondt i det, men jeg var bare for å dobbeltsjekke da, at jeg ikke hadde sagt noe som måttes korrigeres eller følges opp i dag. Men det er jo ganske,
ganske stor forskjell, men du klipper jo bort en del. Hvem er den, hvilken gjest har du vært mest snill med? Jeg kan i hvert fall si den gjesten jeg klippet mest på, det var Kenneth. Det var Kenneth, ja. Men det var jo sannsynligvis, eller det var jo fordi at vi, det var jo en slags fest. Nei, jeg vil også si kanskje den med Jenny og Jane S, altså ja. Aaron og Jane S. Ja, fordi den kom ut i en versjon, og så forsvant den, og så kom den ut på nytt. Var det noe redigering, var det også en redigering? For den var borte lite grann. Ja, det husker jeg ikke. Jeg har hatt noen, det som at jeg sitter ofte oppe og så redigerer til langt på natt. Og så la oss si at en episode er 1,5 time da, så burde man egentlig høre igjennom den før man legger den ut, ja. Fordi at noen ganger så hvis man legger inn noe klipp eller noe sånt, så kan det havne på et spor som gjør at det blir bare tomrom, ikke sant? Ja. Så det jeg pleier å gjøre, hvis det veldig sent, så legger jeg den ut, og så går jeg og legger meg, og så hører, laster jeg den ned, og så går jeg og hører på den selv. Ja. Og hvis jeg da plutselig hører noe sånt, oh shit, her var det noe helt krise, så må jeg jo gå og fjerne den, og så gjøre det på nytt da. Ja, det er litt det samme som skjer med meg, bare at jeg har video da, sånn at, og det tar jo da cirka 7-9 timer å kjøre ut ferdig videofil som til opplastning, så jeg må gjøre det på natta, og det er noen ganger jeg er litt sånn nærme når jeg har sagt det skal komme ut og bare laster det opp, og så kanskje skummer igjennom på jobb, og da det har jo skjedd at jeg også har mutet litt, eller at jeg har kameralyd og miklyd sammen, så det bittelitt sånn ekko og sånn. Fase, mm. Ja. Men det det nærmeste jeg gjør, gjør noen form for etterarbeid. Ja, jeg hadde faktisk en litt sånn morsom, jeg husker ikke hvilken episode det var, men vi skulle ha konsert faktisk sammen med klovner, tror jeg, oppe på Gjøvik. Og så trengte vi, eller det hadde vært veldig deilig om noen kunne kjøre oss, for det har blitt en sånn greie at folk kontakter oss, for vi har snakket om det, at noen har kjørt oss, når vi snakker om det i podcasten, og så det da flere som kontakter oss og tilbyr seg å være driver da. Og så da bestemte jeg meg for at nå lager jeg en podcast, redigerer jeg, og så legger jeg inn den requesten i introen på, i podcasten, at vi trenger en som skal kjøre oss til og fra Gjøvik. Og så, så fort da en fyr kontaktet meg, så hadde jeg gjort klar en ny episode hvor jeg hadde tatt bort det, for det er ikke noe vits å ha der i, i sånn til all evighet, ikke sant? Ja. Så hadde jeg bare gjort klar en egen sånn request for driver variant da, som jeg kunne bytte ut med en gang vi hadde en driver da. For faen, det skal jeg begynne med, få sånn folk til å begynne å bake, selv om jeg, det er kanskje ikke så mye bakedyktige folk som hører på podcasten. Kristine. Ja, Kristine, det er sant, det er sant. Jeg tenkte vi skulle begynne med å bare teste deg litt, om du husker første gang du traff meg. Det sånn, jeg måtte legge en sånn TikTok. Var det, altså, traff jeg deg før tennisspillingsvideoen? Ja, det gjorde du. Jeg vet at du er kjent for kanskje ikke være så god for å huske folk. Men, jeg er veldig, ja, eller sånn overmiddels dårlig til å huske folk da. Nei, det er første gang vi faktisk traff hverandre, var first round knockout på Rockefeller, arrangert av Tech Rock og Martin fra Kontur og så videre. Det var da hvor Oral-B battlet Nils. Det var det. Hvor du da stilte i grønn dress. Og matchende kiwi-pose. Kiwi-pose, trucker caps og bensinkanne med crunk juice. For det var jo da Lil Jon og The East Side Boys var liksom en greie. Og så hadde du også en sånn hvor du du nektet å snakke til folk før de poserte samme pose som deg. Og det var litt sånn, jeg glemte det hele tiden, og så skulle jeg gi deg litt beskjed. Så et par beskjed hvor du i trass ikke hørte på meg fordi jeg glemte å ta den ene foten på veggen og liksom den klassiske posen. Ja. Ja. Er det rart at sånn Keep It Real Norge ikke har likt Pimp Lodge Neural Bee, eller? Ja, nei. Nå vet du ikke, jeg har jo gjort det hele tiden da, og er litt sånn trassig selv, sånn at jeg har vel en forkjærlighet for det. Men akkurat der så synes jeg var litt grann irriterende. Jeg liksom, det var noen beskjed som ikke kom med og sånn, på grunn av det. Men du ser vi har det gøy da.
Ja, ja, og samtidig så det jo, jeg husker det jo utrolig godt. Jeg husker første møte på grunn av det. Og så husker jeg det var vel samme dagen eller noe sånt, hvor du også tok et bilde med Kurt Nilsen. Knut Nilsen. Knut Nilsen, i samme dressen. Ja, og med da, den crunk-dressen. Han følte det ikke så mye da, og spesielt siden jeg konsekvent kalte han for Knut hele kvelden da. Det, og dette var jo midt i sånn idol-topp-periode hvor han var... Han jo så veldig stor fortsatt, men han var i hvert fall... Ja, altså, og som han, World Idol-type tid. Ja, så han var ikke helt... Han skjønte ikke helt den Knut-humoren, altså. Men hva hadde du på den kanna? Ingenting, tror jeg. Nei. Nei, så det var ikke Crunk Juice, for det fantes jo. Du fikk jo kjøpt det på boks i USA. Ja. Nei, jeg tror den bare var tom, ja, men det, vi syntes jo det var ekstremt ignit å gå og bære rundt på den, da. Ja, det var veldig fint, og det her var jo liksom, hva skal man si da, det var jo et sånn fire elementer type show, Oral skulle battle Nils med skills, dere var liksom, dere var pika jo fortsatt ganske på den forhatte. Veldig, det var jo egentlig, altså det har jo skjedd ting de senere årene hvor vi ikke er så hatet på da, men på den tiden der, så var det sånn, ok, vi er bedt på dette, ja. Er det liksom Christer Falk Light? Skal noen gå og pisse på oss backstage nå? Eller sånn, er det liksom... For man, vi var jo ikke innenfor Nei. I det hele tatt. Så vi var jo litt sånn, ja, ja, men vi får bare dra og ha det skikkelig gøy da. Og men det er jo gamle venner av dere som arrangerte det, ja. Sånn at det var vel en viss trygghet i... Ja, vi følte meg ganske trygg, men det var... Vi visste jo at... Eller tenkte mest på crowden og sånn da. Ja. Hvor, men det var faktisk en del sånne... Skap-lovers i crowden der, faktisk. Og så var det vel Nils som fikk noe kastet i ansiktet under den battlen. Det kom flyvende et eller annet i, ja, så han mistet det. Brillene og sånt. Så det var vel egentlig han. Det kan jo hende at den var til Oral, det er mye mulig. Men det var Nils. Folk som kaster øl er ofte i en sånn sinnstilstand hvor de ikke er så treffsikre, tror jeg. Nei. Men ja, vi arrangerte faktisk sist uke, var det da Øya var? Ja, det var vel sist uke, en konsert på Vulkan, og da var det en som kastet snusboks og litt isbiter på Lars Velli. Mm. Og da ble jeg jo veldig sint og hadde et behov for å liksom ta tak i han. Og da, for hvert kast, så brukte jeg liksom det til å peile meg inn på han da. Så når først kom en snusboks, så jeg sånn cirka region. Og så måtte jeg stå. Jeg følte meg litt sånn som det er i sånn krimserier, hvor de liksom, for hvert drap, så er de litt nær. Altså de må gå og vente på at en tid blir drept for å, det var litt den samme. Men han var ikke så tøff når han ble tatt i nakken. Ja. Og jeg tror Jay-Z nå fikk tak i han samtidig. Så jeg tror det ble litt mye for han. Så man ble eskortert ut. Men Lars Velli hadde jo en sånn ganske heftig rant både fra scenen og på Insta-story. Så det er gøy med disse kasteheklerne. Ja. Men apropos Nils med skills, han har jo egentlig hatt planer om å ha i podcasten helt siden for flere år siden vi har snakket med han. Men der kom du med i forkjøpet da. Ja, ja, da er det jo litt sånn der jeg snakket med Oral om det også, at vi... Er det sånn, jeg var litt redd for at vi skulle gå hverandre i næringen med å ha gøyale gjester, men vi har jo hatt flere gjester, og jeg føler jo fortsatt, jeg føler at Kenneth Engbretsen, det er ikke noe likhet mellom dere som min. Nei, jeg så jo, altså for det første så tenker jeg at vi på en måte kanskje genererer litt sånn, altså det er en sånn synergieffekt da. Ja. Fordi hadde det vært hundrevis av hiphop-podcaster i Norge, så hadde det jo selvfølgelig gått hverandre i næringen, men når det bare er noen få, så tror jeg det bare gir egentlig mer interesse da. Så jeg ser ikke på deg som noe konkurranse, mer enn en kollega. Men akkurat når du kom til Kenneth, de var så nære da, hverandre, ja. At når jeg så at du skulle ha Kenneth, da bretta jeg opp ærmene, og da fikk jeg ut min episode, eller denne episoden, noen dager før enn jeg egentlig hadde planlagt det. Så tenkte jeg, nå skal jeg få være først. Men det er jo akkurat den effekten litt konkurranse skal ha da. Mm. Det er jo litt det samme vi var på Kadettenfestivalen og filmet, og så vi at det er jo en ny sånn lignende kanal som YLTV som heter Plus 47 som kommer nå, og de var der og filmet. Og da gikk jeg fra å liksom skulle lage noe laid back underholdning til å ta meg genseren og kjøre hardt. Så det er Baris? Jo... Nei, ikke bares, ikke bares. Men jeg tenkte jo faktisk, jeg tar jo alltid bilder med gjesten etter, så jeg tenkte vi skulle kjøre bares på det bildet. Vi får se, jeg vet ikke om jeg rapper om å dra på kaffeslabberas i bares. Nei, men remix time da, kanskje. Ja, kanskje.
Jeg må jo ha kommet en liten innrømmelse at jeg har faktisk aldri hørt en episode av Kaffeslabberas, og det helt bevisst, fordi at jeg har ikke lyst til å bli inspirert. Inspirert eller påvirket, va? Til og at det påvirker hva jeg snakker om hvis vi har noen gjester. Ja. Så jeg har vært litt redd for og fordi at hvis du har en gjest og så skal vi ha den andre gjesten etterpå, så vil jeg på en måte sånn det blir litt sånn vanskelig å vite hvor jeg skal legge meg da. Ja. Så jeg til nå ikke tørt å høre på, men du anbefaler den eller? Ja, det er en av fire rap nerds er god for den. Så, ja. Så vi jobber med å få det opp i to av fire. Ja, nei, men da skal jeg begynne å høre på det, skal jeg anbefale det. Men i hvert fall sånn som jeg tenker da, altså det vi snakket om med sånn gå hverandre i næringen og sånn, så jeg har jo sett klipp, og det virker som at formatene er såpass forskjellige, at det blir jo ikke noe som konkurrerer så veldig mot hverandre egentlig, kanskje? Eller hva tenker du? Nei, ikke det helt tatt, føler jeg. Og jeg føler også, det er jo det samme, jeg har jo innimellom den praten med Øyvind Holen også, som er jo like glad i å være litt nerdete som meg på ting og tang. Og det er jo litt sånn, mine podcaster vil jo alltid ha et element av at jeg var der, på sett og vis da, i og med at jeg har hengt med de fleste gjestene i en årrekke, og hvor Øyvind Holen er mer sånn han vet det, men nødvendigvis vakt i stedet. Mm. Shout out til Øyvind Holen forresten. Shout out til han, og det vil jo være litt det samme med dere også, at dere har jo gjerne en annen relasjon til gjestene enn det jeg har, så bare der vil jo være en ganske stor forskjell, og så er jo denne podcasten er kanskje ikke så, den er jo drevet i form av at jeg ofte får spørsmål fra lyttere eller informasjon eller noe sånt, men jeg har jo ikke like høy lytterdeltagelse sånn som dere har, og jeg vet heller ikke hvordan jeg skal klare å få det til på har sånn måte. Har du ikke din egen hotline altså? Nei, det er DM på Instagram da eventuelt og Facebook-siden, og da gjelder det jo gjerne ikke meg, det gjelder jo gjerne deg eller de andre gjestene. Mm. Nå har jeg akkurat fått med en ny telefon da, kjøpt en sånn med dual SIM-card, så nå har jeg da hotline-telefonen og min andre telefon i en og samme, så nå kommer hotline til å bli glødende. Men er det, hvor liksom mye tid bruker du på å ta vare på den? Altså, er det instant response, eller? Nei, jeg svarer ikke på noen ting, med mindre det er ting som de lurer på direkte som ikke skal tas opp i podcasten. Ja. Så folk sender meg innspill og sånn, og så får de bare vente og se om svaret kommer i en episode, da. Grunnen til at jeg, det høres jo veldig pompøst å si sånn, eller litt nedlatende å si grunnen til at jeg ville ha med deg, det er jo en selvfølge, men jeg er jo veldig glad i å intervjue det medlemmet av en gruppe eller et kollektiv som folk vet minst om. Det er en grunn til at folk vet minst om meg. Ja, du er jo litt sånn, du liker jo å holde det litt hemmelig og sånt, så jeg håper jo at jeg kan dra litt ut av deg, men det er jo mye som noen vet, men som ikke er så kjent. Og jeg føler jo at du ikke får nok kredit da, for mange av de tingene du har gjort tidligere, og hvor tidlig ute, trassete tidlig ute du har vært med ting. Og litt det samme som jeg har mer lyst til å liksom snakke med Magdi enn Chirag. Jeg hadde Johnny, ikke onkel. Jeg hadde Josef, ikke Chave. Fordi det ofte den beste historien er der, og det er jo gjerne Orlo som prater høyest, sånn at han bare setter på autopiloten han, så det er veldig deilig for oss andre da, slipper å skravle så mye. Ja, men det skal vi gjøre noe med nå. Jeg skravler jo nok i podcasten da. Jo, men det er jo for det er akkurat det jeg tenkte på. Jeg vet ikke hvor mange episoder dere er oppe i nå. Noen av 50, ja. Og jeg har hørt alle sammen og par flere ganger. Og man vet fortsatt ikke så mye om deg etter å ha hørt noen av 50 podcaster, så det er jo helt klart at det er godt at jeg skal grave litt. Vi får se. Jeg har jo lenge prøvd å holde mitt government name hemmelig da. Ja, det dukker opp i litt sånn nyhetsartikler og litt sånn. Ja, jeg har fått prøvd så godt jeg kunne, men det har sklidd litt ut nå i siste. Det er jo blant annet det her synes VIPs. Det er jo, hvis du ikke vet hvis noen har hemmelig nummer, så er det bare å taste din på VIPs, så der har du svaret. Den har jeg spredt til så mange faktisk, for det er jo verdens smarteste
smarteste tips. Avløst litt, avslørt litt irriterende selgere og sånn på den måten faktisk, for de har ofte hemmelig nummer. Og så har jeg punchet det på Vips, og så ringte de opp igjen og sagt fornavnet, og da blir det gjerne litt spak. Men du, ettersom jeg har forstått da, så har du jo vært litt pioner på ting ganske tidlig, både stå på rullebrett og klottre på vegger. Så jeg tenkte vi skulle starte der. Men det jeg lurer på, hva er liksom ditt første, hvis man skal tenke backpack i tankegangen med fire elementer, hva var liksom ditt første møte med den kulturen? Jeg tror egentlig det må ha vært, altså det er litt langt tilbake i tid, så det, man må vri hjernen litt, men jeg tror egentlig det begynte vel med break. Altså dansinga da. Dansing var gateway. Ja, det var da liksom jeg sånn, det kom vel først ja. For meg. Men det kom jo en sånn enorm bølge, ikke sant, med break og graph og rap, som bare kom skylt inn over landet sånn helt samtidig da. Var du så Beat Street på kino i 84, eller? Jeg var faktisk ikke det da. Det, de som var litt eldre enn meg gjorde det. Ja, ja. Det, men jeg har sett den, jeg så den i ettertid da, kan man si. Ja. Jeg har sett den masse på VHS. Ja, du har det. Ja. Men var det liksom det momentet, ja. At når hypen kom, at du ble bitet av det? Ja, og det var jo, altså, det er vanskelig å kanskje sette seg inn i nå, for, men det var på en måte alle ble bitt av den basillen, i hvert fall der jeg kom fra da. Så det var ingen som ikke ble helt revet med av break, graph og hiphop når det kom da. Det var bare, det var så nytt og forfriskende at det var helt... Men var du god til å danse, vil du si det? Nei, altså jeg skal ikke skryte på meg at jeg var veldig god, men vi drev jo med det. Det var det vi holdt på med, hadde noe sånn linoleum nede i kjellerstua og det var det vi gjorde hver eneste dag. Men var du der hvor at du kjørte litt på gata på pappesker? Ja, vi gjorde det litt faktisk da. Ja. Det var ikke, og var den obligatoriske Michael Jackson-handskene, de hvite handskene? Nei, det gjorde jeg faktisk ikke, men vi hadde jo sånne, vi lagde jo et crew og, med logo og hva het det? Jeg tror det, vi hadde litt forskjellig, men jeg tror i hvert fall den ene het Electrical Breakers eller noe sånt. Ja, ja, det var tidsriktig og fint. Ja. Fin klang. Jeg måtte spørre moren min hva elektrisk var på engelsk, og det var electrical, visst nok da. Ja. Det kunne nok vært electric nå. Ja. Ja, men det var litt Harvard-versjonen. Litt sånn elektriker-versjonen på en måte. Sånn, ja, firmaen henne. Ja. Ja. Og så gikk veien derfra til Graph. Ja, det var jo vanvittig spennende det, når Graph begynte å komme da. Så jeg skal jo aldri påstå at jeg drev noe sånn intenst, men jeg hang jo med alle gutta som har blitt legender i ettertid da. Ja, du har ganske solid kompisgjeng uten at man skal liksom oute noen, men du har ganske credentials i orden. Ja, det er litt det på en måte jeg kunne lene meg litt på sånn når det alt hatinga stod på som verst back in the days da, at sånn, ja, men disse beinhare 100% pionerene innen norsk hiphop, de går gode for meg i hvert fall. Ja. Så da er det ikke så veldig viktig hva andre sånne ikke men, fullt så kule syns. Hva hørte du på den tiden? Det kom jo an på hvor langt tilbake man går, men jeg begynte jo sånn som de sikkert fleste med type sånn Run DMC og sånne ting da, Eric B. and Rakim og sånn, ja. Men med en gang jeg hørte Ghetto Boys og NWA så var det ikke kjørt. Noe mer East Coast for denne gutten her, for å si det sånn, og spesielt egentlig altså Ghetto Boys og sånn Texas ting da, det når jeg først hørte det, så jeg har liksom claimet at jeg alltid vært into West Coast, men egentlig så er det jo sør som jeg har brent for intenst hele veien. Men det var, jeg føler at de som, altså fra min generasjon da, jeg er jo da født det året du begynte med Graph da, ifølge dine venner, 85. Og for de som er født sånn cirka på, ja, typ sånn A-laget og så videre,
alle vi som da liksom hoppet på den sørstat, den neste sørstatsbølgen da, var veldig klar over at du hadde CV på det soundet. Sånn at jeg tror på en måte det, det er ingen som tviler på det da. Nei, jeg flyttet jo faktisk til Texas kun på grunn av det. Altså jeg ville begynne på sånn college etter videregående, og, kunne, og da valgte jeg Texas da, kun på grunn av Ghetto Boys. Og endte jo selvfølgelig opp med å se masse Ghetto Boys konserter og Bushwick Bill mange ganger live og alt mulig sånn. Og da ikke sant, dro i platebutikker, tok opp til kassett, sendte hjem til Norge, så det kom sånn månedlige sånne mixtapes med ny fresh Rappalot opplegg. Ikke sant? Dette var jo før internett, i hvert fall helt i kanskje spe-starten internett. Sånn at det, det var jo, man kunne jo ikke finne ut noen artister. Det var ikke noen måte å, man kanskje fikk tak i et Source-magasin og så en reklame eller et eller annet, men du, liksom, du visste jo ikke hva som fantes. Du måtte finne det i platebutikkene da. Vi skal komme litt tilbake til det etterpå, men... Men når det kommer til denne, din tid til å male på veggen da, hvor aktiv vil du si du var? Jeg var mest aktiv til å male på papir faktisk. Ja. Så det, jeg skal ikke skryte på meg at jeg var sånn veldig, veldig aktiv der. Men jeg har blitt visket i øret at, at det norske graffiti-magasinet Fat Cap ønsket å gjøre et intervju med deg, hvor du ikke var så veldig velvillig til det. Hva? Jeg liker jo å være hemmelighetsfull og holde kortene tett i brystet da. Men det, er, det var ikke sånn, teorien internt i bladet var at du var litt redd for at familien skulle få vite at du drev med sånne røverstreker. Er det, det er vel det, ingen som vil at familien skal vite det. Men er, var det, hvordan så liksom de der hjemme på at poden breaka og drev med sånn nymotens hiphop-kultur? Var det akseptert? Ja, altså, det tror jeg var helt greit. Men det komiske var jo at jeg sa jo ikke egentlig noen ting hva jeg drev med. Sånn at når det første, sånn vi putter det ned, kom ut, og vi var på VG-lista og alt mulig, så visste ikke foreldrene mine at jeg hadde gitt ut noe engang. Nei, ok. Så sånn, så hemmelig var det da. Ja, da har du jo, da har du jo klart det du prøvde på. Ja. Og jeg hørte også at, at du og Raid, som er en av de du har hengt med, at han, at dere hadde en del sånn Rap-A-Lot versus Rootless Records diskusjoner. Hvem rootet for hva, og hva gikk liksom diskusjonen ut på? Ja, altså han var jo, altså det er litt, hvis man skal gi credit til noen da, så tror jeg vi må si Raid var den i Norge som oppdaget Rootless og NWA og sånn først da. Og så han var helt ekstremt into NWA og hele den klikken der. Og jeg også selvfølgelig digget det, fordi det går jo ikke an å ikke digge, men jeg var jo da sånn at jeg rådigget Ghetto Boys, og spesielt da det første Ghetto Boys-albumet, hvor det har en låt som heter Fuckin' blant annet, som er helt sinnssykt beinhard. Og han mente jo at dette var heavy rock da, og ikke rap. Og så det var liksom sånn, litt sånn vennskapelig beef vi hadde, at han dissa dem da, for det var liksom, dette var for hardt for den da, dette var heavy rock. Men i ettertid så ser man jo at begge har rett, ikke sant? For hvem er det som sitter igjen og er store, store inn i hiphop, jo det er Dre og sånne ting, ikke sant, og så har du Scarface. Så det er liksom både Ghetto Boys og NWA viste seg jo i retrospekt at det er legender. Og ECE har jo fostret en del navn som har preget ganske langt i ettertid han også, så det er jo, ja, det er ingen tvil om det. Ja, og du snakket jo i sted om sånn du vil, du på en måte ville, du tok Megdi i stedet for Chirag og Johnny i stedet for Onkel og sånn, men jeg har jo alltid av en eller annen grunn vært mest into de rapperne som kanskje ikke nødvendigvis man tenker på som den beste i gruppa da, sånn som i Ghetto Boys, så selvfølgelig Willie D og Scarface er helt rå, men jeg synes da Bushwick var han jeg digget mest da, og i NWA så var det selvfølgelig Eazy-E som jeg hadde mest sansen for da. Ja. Så det er jo, Eazy var jo selvfølgelig den dårligste rapperen, men mest charm da. Ja, helt klart, og jeg tok litt sånn side med Rootless når det skreit der også. Mange av de BG og de, jeg har jo vært store fan av de, og jeg husker det var,
for mange år siden når jeg hadde var meg selv holdt jeg på å si på Twitter, da følte liksom mange fra Rootless meg, og da husker jeg liksom la det ut på Instagram og var ganske stolt, så det sitter ganske deeply rooted den der fanboyen i meg. Men du vet at jeg og Bisi har produsert for Stevie Stone når han ble gitt ut på Rootless. Det vet jeg. Jeg husker jeg skrev en sak om det på Stress eller King Size eller Urban eller et eller annet, i hvert fall jeg husker jeg dekket det. Og han jo nå signert til Tech9, ja. Men for det jo sånn, hvis det to ting som jeg virkelig ville oppnå her i sånn hiphop-verden, så det jo å gjøre noe for Ruthless og for Rap-A-Lot. Nå jeg halvveis da. Ja, men hvis du nå, hvis du skal plukke fra Rastan til Rap-A-Lot nå, hvem skal det være? Altså, nå jo ikke Rap-A-Lot helt som det var da, men jeg kunne godt tenkt meg å produsere for Scarface da. Ja. Men nå jo ikke han på Rap-A-Lot. Nei, han vel på eget label, ja, liksom. Han har vel brent seg to ganger med Jay Prince. Jeg tror ikke han har lyst til å gå en tredje gang. Ganske mange som har brent seg der, tror jeg. Ja. Devin har vi også forsøkt produsert for da. Ja, ja, det så. Jo han var, ja. Mm. Også la oss snakke litt om sånn klima. Fordi jo i liksom global oppvarming, ja, hiphop Oslo på liksom rundt starten av 90-tallet da, hvor dere var, hørte på Vestkyst og så videre, så har jeg også fått høre at du likte eller at du ringte litt inn til Strictly Hip Hop og Rainbow Radio og prøve å få Tommy T til å spille noe Vestkyst, og det ble ikke så godt mottatt, kanskje? Nei, det var vanskelig, og det var jo, jeg var også, apropos da, på den tiden så var jeg ekstremt into CMW, eller MC8, det første albumet It's a Compton Thing, som jeg tror kom i 1990, og der, altså jeg var så fan da, og prøvde å ringe inn og prøvde å få dem til å spille det, og det selvfølgelig, det skjedde jo hva ikke. Hva pleide Tommy å si da, liksom? Altså, nå er det så lenge siden at det utrolig vanskelig å huske, men jeg tror det var noe sånn at sånn dritt spiller vi ikke. Altså, det er fair enough det, hvis han synes det da. Jeg føler jo at en del sånne, noen i hvert fall av disse old school gutta som jeg følte var på den tippen på den tiden, synes jeg virker som de er litt sånn, driver og plutselig er into NWA og sånne ting nå da. Så jeg vet ikke om alle er helt true til seg selv i forhold til hvordan de var da, men det er jo lov å forandre mening. Ja, for du har jo en låt som heter Lotion Boy. Det stemmer. Hvor du tar opp akkurat det tema. Er det noen sånn spesifikke, eller er det en sånn generell irritasjon over... Jeg vil ikke si at det er irritasjon heller, for jeg har ikke en tendens til å irritere meg så veldig. Som jeg sier i den låta også, at jeg hisser meg ikke opp for at jeg har fokus på meg selv. Altså jeg følger ikke egentlig så nøye med på hva andre driver med, fordi jeg er full fokus på meg selv da. Så, men jeg hører jo at andre kommenterer det da, og spør meg hva syns du om det, hva syns du om det. Men helt ærlig så irriterer jeg meg egentlig ikke så veldig mye over det, for jeg bryr meg ikke så veldig. Men det må være bittelitt sånn, må være litt godt å vite at man har liksom... CV'en i stedet, og at man faktisk kan si man var en av de første. Ja, det hjelper jo, men det som er greia, ikke sant, er at når jeg da fant ut at jeg var helt ekstremt into West Coast og NWA og Ruthless Records og Ghetto Boys og sånne ting, og så å si ingen andre i Norge likte det, alle disse av det. Så ble du mer fan? Jeg likte det, ja, det kan man si, men da ble jeg ganske vant til å stole på min egen smak, at det ja, jeg liker det. Dette synes jeg er sinnssykt fett. Jeg vet jo også at millioner andre mennesker i andre deler av verden liker det. Så da var det sånn, når vi da har lagd musikk i ettertid, som vår egen musikk da, så har jeg liksom bare videreført en holdning at det spiller ikke så stor rolle om noen andre ikke liker det. Fordi jeg liker det. Og sånn at jeg tok aldri det personlig, akkurat som jeg tok jo det ikke personlig at resten av Hip Hop Norge hatet NWA. Det er sånn, ja, de har annen smak enn meg. Ok, hvis folk ikke liker det jeg lager, ok, de har annen smak enn meg. Så jeg må bare stole på min egen smak og tenke at jeg lager ting jeg liker, og jeg synes jeg har god smak. Men det er et godt poeng det der, at hvis du har liksom truffet på et par sånne bølger eller vært tidlig ute, at du da kanskje tør å liksom være alene om noe. Det har jeg faktisk aldri tenkt på, men
Det, ja, jeg har hatt det litt sånn selv også. Det er jo, ja, ja. Det er i hvert fall det jeg har tenkt da, når vi har sånne diskusjoner her har kommet opp tidligere, at hvorfor jeg bryr meg så lite om hva andre folk syns. Og det som jeg har sagt, jeg tror det bunner i at jeg er vant til å høre på West Coast, og alle andre hatet det, og da var det sånn, ja, da, jeg liker det. Det holder for meg. Men du er jo, du var litt tidlig på skating også. Folk jeg har snakket med kaller deg en slags undergrunnspioner. Hvor tidlig var du på det? Og det var jo på en måte en gang i tiden litt sånn krysset med rapmusikk. Ja, jeg husker egentlig at folk i hiphop-miljøet ikke likte helt det der at skate ble blandet inn i hiphop. For det har jo ikke noe med hverandre å gjøre da. Men det er jo fortsatt en urban ting. Så, og litt sånn rebelsk var det da. Så, men ja, hva var spørsmålet igjen? Nei, også, ja, fortell litt om skateløpet ditt. Jeg har ikke lykkes å liksom snakke med, jeg har snakket litt med Henning Bråten om det, som da gjester på Skate i Fylla, mm. Og som han forhåpentligvis får se på sentrumscene, yeah. Lørdag 1. september. Men du er jo dommer i en del sånne skatekonkurranser og har jo skatet med en del OGs. Hvor, når vi har snakket om graffiti, hvor aktiv var du på skatinga? Jeg er på skating, da føler jeg at der gikk jeg all in. Sånn, som alle andre når man var kid, så ville man jo bli sponset og pro og alt mulig sånn, men det ble jeg aldri da. Men det er en aktivitet som jeg har drevet med daglig i mange, mange, mange år da. Nå har jeg jo kommet litt opp i årene, nå er jeg jo 24,5 eller noe sånt. Så nå er jeg kanskje ikke titlet. Ung oldboy. Ja. Ja, men nei, men det har vært en ekstrem lidenskap som har gått parallelt med dette hiphop-greiene da. Men der vil du si at du var god. Det skal være blyg der også. Ja, men altså i litt mer om at jeg bryr meg ikke så mye om hva andre syns opplegget da, men spesielt i den old school skatekulturen, så det var, da var man veldig opptatt at det skulle ikke være konkurranse, og man konkurrerte ikke mot andre. Man skulle bare sånn, gjøre det beste man klarte selv, og så ga man folk props fordi de gjorde ting, ikke sant? Sånn er litt skatemiljøet da, at hvis en skater er kanskje ikke så god, men han klarer en ting som er dritbra for den personen, så jubler alle og slår bretten i bakken og sånn, fordi de vet at dette er bra for han, og man er ikke så opptatt av å drive og sammenligne seg med andre da. Jeg tror det har kanskje forandret seg litt nå, for nå har det blitt mer en sånn sportsgren da. Men back in the days så var det bare, det var ikke noe konkurranse. Det var, og hvis det var konkurranser, så blir man sett litt ned på hvis man prøvde for hardt. Så da skal man gjerne være litt fyllesjuk og sånn. Skal være tilbake. Men det var jo, rap i Norge var jo også det sånn, ganske lenge, at du skulle, en veldig merkelig greie som var at man skulle gjøre veldig lite effort da, på scenen. Man skulle gjerne ikke ta seg jakka eller sekken, og man skulle gjerne gi litt faen, komme for sent, mm. Stå litt med ryggen til publikum, kanskje ha en hånd i lomma. Virke uinspirert. Ja, ja. Det er litt sært når man er i underholdningsbransje. Jo, men det er jo kanskje skate være kul greia da, som... Ja, det er samme greiene da. Men du begynte å skate før det var lov i Norge, regner jeg med? Ja, så da måtte vi reise til Sverige eller noe sånt for å smugle brett da. Men og da var det liksom hemmelige locations, og ble det noe chase og sånn? Det var egentlig aldri noe... jeg tror aldri jeg har sett noen politi som har... Altså, ja, kanskje en... 2-3 ganger så har det kommet noen politi og liksom sagt sånn, hvis dere ikke stikker nå, så tar vi brettene. Men det var egentlig aldri noe. Jeg tror vanlige politifolk synes det var ganske phony å drive og skulle chase noen små gutter som drev på rullebrett. Så det var egentlig ikke noe. Det er litt oppskrytt det at det var så mye bust av politiet da. Det er jo, i USA er det mye verre. Nå blir jo, hvis du skater et sted i USA nå, så kommer politiet med en gang. Selv om det er lov der, men det er bare ikke lov på offentlige steder som regel. Ja, ikke sant? Jeg hadde jo besøk av Big Ben fra Crime Empire i forrige episode, mm. Og han også snakket jo om det der, og han drev jo med graff før det var ulovlig. Altså det var jo ulovlig, men det var liksom ikke, folk visste ikke hva det var engang. Og det også var liksom det samme preget da, at politiet liksom sa, dere må gå bort, eller
hvis du kommer tilbake og maler over, så er det greit. Mm. Type. Ja. Det var jo veldig naivt på den tiden her, med alle sånne ting. Og jeg vet jo om historier hvor for eksempel det har vært noen som har tagget liksom ekstremt mye, og så blir de bøstet av politiet, og så kommer de er mindreårige selvfølgelig da, og så kommer de da til forhør, og så har de på en måte sånn, la oss si, tagget tusenvis av tags, ikke sant? Og så på, under forhøret så er det sånn, sitter en litt sånn uinspirert politimann der og titter på neglene sine, ja, hvor mange ganger har du tagget da? Og så liksom tenker han liksom, så, hva skal jeg si, liksom, skal jeg underdrive og si 1000, og så er det 100 000, så bare, så kommer politimannen i forkjøpet, er det sånn 7-8 ganger? Liksom, så de var jo så naive, ikke sant, at det var den, en annen tid, rett og slett. Ja, jeg husker vi var flinke til å si, claima at det vi skrev selv, at det var et crew, sånn at det var veldig mange som skrev den signaturen, mm. Sånn at jeg kunne ikke, og da ble det jo sånn at du ble jo bare straffet for den de hadde tatt deg for, mm. Så det hjalp ikke å si at det var liksom, det sto det samme over hele strøket, mm. Så det er jo, det er, jeg tror ikke de er jævlig mye skarpere nå, men en viss, på den tiden så visste man jo ikke hva det var, og det hjalp jo, og det var jo før taggehue-kampanjen, og alle taggere ble gjort om til mindless kriminelle. Ja. Men i alle fall, jeg tror nok det er mer bevissthet rundt det nå enn det var på den tiden. Ja, er du gæren. Mm. Du nevnte det litt i stad, at du flyttet til i nærheten av Houston, mm. Men du bodde først i Chicago, var det så? Nei, det var et litt mellomopphold, så det var rett til Texas først. Ja, ok. Så først til Texas, og så... Og så Chicago? Ja, og så tilbake til Texas. Ok, men, og du flyttet dit bort fordi? Nei, altså jeg skulle jo... Du var på skole, var det sånn? Ja, det var jo det det var da. Men jeg valgte jo et høl i Texas, kun fordi det var Texas. Eller kun fordi jeg var så ekstremt into rap a lot. Corpus Christi eller noe sånt? Ja. Ja. Og en annen by som heter Laredo, som var jo enda verre høl da. Som ligger sånn akkurat på grensa hvor du... Du har Laredo da på amerikanske siden, og Nuevo Laredo på andre siden, som virkelig er... Det er ikke bra. Det var ille, men det var konserter. Og så var det for en ung mann fra Oppsal, og bodde du der alene? Flyttet alene, eller? Ja, det var jo på college, så du treffer jo folk med en gang, men jeg dro jo helt alene, ja. Men det er ikke noe problem. Sklei du rett inn, eller vil du si at... Jeg sklei faktisk rett inn, altså jeg hadde jo, jeg var jo så amerikanisert med alt dette dritten jeg hørte på, at det var jo på en måte sånn, kommer der og så har man felles musikksmak med en hel gjeng, så det var tider, det var digg. Men det, og du så Ghetto Boys ganske tidlig under oppholdet, eller var det liksom, var du veldig klar over de før, eller ble du frelst der borte? Nei, jeg var klar over de før. Så det var, altså jeg hørte på all Texas shit, og jeg har vel sikkert fortsatt den største CD-samlingen av Rap-A-Lot og annen Texas shit fra den epoken der da. Så jeg var så opptatt av dette Texas-rap-fenomenet at det måtte bli Texas jeg ville flytte til da. Og ja, så jeg så Ghetto Boys flere ganger. Hvordan gikk det med skolegangen? Havna det litt i skyggen, kanskje? Jeg begynte vel også å produsere der borte. Og det var akkurat som at jeg likte det bedre. Så det gikk jo på en måte greit med skolegangen, fordi jeg var ganske god til sånne skippertak. Men det meste av tiden gikk jo til å sitte døgnet rundt og sånn, ja, lage. Jeg begynte med å lage noen mixtapes i den perioden der, som blant annet ble solgt på Bennis på Aker Brygge. Ja, jeg har fått tips om mixtapene Fuck the Bullshit og The Bullshit Continues. Det stemmer. Så det var jo at jeg fikk tak i a cappeller til kjente låter, og så lagde jeg remixer av dem da. Det var i sånn spede begynnelsen av hvor man kunne bruke dataprogrammer, så det var veldig slitsom måte å jobbe på. Men det ble jo noen låter ut av det da. Men hva fikk deg til å begynne med å produsere? Nei, jeg var jo bare helt opphengt i rapmusikk. Altså det var, jeg
tenkte bare, altså hiphop da, men spesielt da musikken. Det gjorde ikke annet enn å gå og høre på, lese om, ville rappe selv. Altså, det er jo sånn, husker jeg når jeg så Beat Street, så han der hovedpersonen Ramone eller noe sånt i Beat Street, så spør de, hvordan ble du så god til å male? Og så sa jeg, nei, jeg fargela sånne, og tegna i sånne svart-hvitt tegneserier, og så ble jeg god til å tegne av det. Men jeg har jo da øvd meg på å rappe helt siden jeg var bitteliten, for jeg har jo bare hørt på rap, og så rappa med alle låtene. Så uansett om jeg kjørte bil eller gikk til skolen, så bare hørte jeg på rap, og så rappa jeg alle låtene hele tiden da. Så jeg var rett og slett bare, det var helt naturlig å begynne å produsere når jeg var så opphengt. Og jeg var ofte mer, jeg likte jo selvfølgelig rappinga, helt klart, men jeg var veldig, sånn mye fokus på meg å høre på biten da. Altså, hva har de samplet, hvordan er, altså, jeg var veldig opphengt i selve produksjonsdelen, minst like mye som selve rappinga, kanskje mer egentlig produksjonen enn rappinga. Men traff du noen der som liksom viste deg ting, eller gikk du i butikken og prøvde selv? Nei, der ordnet jeg egentlig alt selv. Det var ikke noe, ingen av de jeg kjente drev med noe produksjon da, men de likte å høre på da, så de hørte på hva jeg lagde. Men hooket du opp med noen liksom lokale rappere på den tiden? Nei, det gjorde jeg egentlig ikke. Jeg var på en måte helt fornøyd med å sitte og mekke det på egenhånd med disse a cappellene, og det holdt for meg på en måte da. For du sier det ble solgt på Benny's i Oslo, men det ble ikke solgt noen sted i Sørstatene? Nei, det ble det ikke. Det burde jeg gjort da. Men jeg har hatt en sånn, jeg vet ikke om man skal kalle det en svakhet, men, eller en styrke da, men jeg har på en måte aldri vært så veldig sånn, jeg har gjort det meste for min egen del da, så jeg har ikke vært så veldig behov for å sånn promotere meg utad eller gjøre noe. Jeg bare, så lenge jeg lagde det og jeg kunne høre på det selv, det holdt i massevis, så jeg kunne sitte og digge det. Men når begynte du da å rappe selv allerede da, eller? Nei, altså jeg rappet jo med til alle låter som fantes, men den aller første låta jeg rappet på, tror jeg, var Den breiale stilen. Hvor det var første gang jeg hadde noe eget vers. Men du gikk rett på norsk du også, eller? Eller ja. Har du vært innom? Jeg har faktisk... For du er jo fra en generasjon som mente kanskje at engelsk var sannheten. Ja, det ikke nødvendigvis sannheten, men mer det at det ingen hadde løst eller knekt koden på å rappe på norsk. For jeg husker jo jeg og da Raid da, og Jame, vi drev å snakke om at vi skulle lage en gruppe, og den skulle rappe på norsk. Og vi måtte bare vente til å klare å knekke koden først, og det klarte vi aldri. For vi synes jo at alt hørtes ut som det var fra Nord-Norge på den tiden der, uansett hvor i landet du kom fra. Da. For tungtvann knakker jo en eller annen koda, ja. Men de knakker jo på nordnorsk, så det var ikke noe vits hvis det var fra Oslo å rappe på nordnorsk. Så målet var på en måte å klare å rappe på norsk, når man fant en måte å gjøre det på, som uten å bli kunstig tonefall eller en sånn kunstig dialekt da. Så det var ikke noe sånn at det måtte, at engelsk var det eneste riktige, men det måtte på en måte løses først da. Og jeg føler jo, sa det jo også i den hiphop-dokumentaren Taken Over, som jeg er sikker på at en del har irritert seg litt over, men jeg føler jo at det var Oral-B som knakk Østlands Oslo-dialektkoden da, på norsk. Ja, men jeg synes ikke det er helt fjernt å claime det i det hele tatt. Det er jo, han var jo i likhet med Vestkyst i USA, tidlig på å liksom knekke kodene i form av melodisk rapping, at det liksom fonetisk, hvis du liksom tar bort tekst og bare liksom hører på melodien, knakk en eller annen kode, og det er jo veldig ofte sånn, det som kan bøgge meg, jeg er jo veldig allsidig i smaken, men det som bøgger meg mest med rap er hvis du liksom lukker igjen øynene og bare liksom fokuserer på melodi og beat, og det er noe som er off i form av at en eller annen bar har ett ord for mye, eller sånne type ting, så er det ingenting som stanger mer i hjernebarken enn akkurat det der da. Mm. Sånn at jeg synes jo han veldig tidlig, det var jo veldig enkelt i starten, men den egen så var jo det meste. Ja, men enkelt, altså en annen rapper som jeg har vært veldig, veldig into i mange år, er jo Too Short, og det er jo verdens enkleste flow, men det betyr ikke at de ikke er fenger. Altså noen ganger så er enkle ting mye diggere, i stedet for sånn, skal være så komplisert og teknisk og sånn, det fenger jo ikke nødvendigvis meg da.
Men i motsetning til, til deg så har jeg hørt mye på deres podcast og har hørt deg snakke om akkurat det der. Og da tenkte jeg også på det der med at hvilke kriterier man blir dømt på stammer jo veldig ofte opp imot hva folk syns om rapperen eller personen som sier ting. For det er jo også veldig sånn at sånn som nå om dagen da, så er det kanskje en del sånn OG som irriterer seg over mumble rap eller nymotens rap. Mm. Og så kan de ofte si sånne ting som at det er veldig enkelt og det er liksom veldig enkle rhymes. Men så hører jeg på hva de selv lager, og så tenker jeg det er akkurat samme strukturen her. Det er akkurat bare at du rapper om å rappe, og denne her unge personen rapper kanskje om liksom en fest i helgen eller... Mm. Sånn at det egentlig dømmes på er hva det rappes om, og ikke liksom teknikk. For hvis du hører etter teknikk, så er veldig mange av de originale norske rapperne utrolig basic da, mm. i måten det er, rime deg på meg der også. Mm. Sånn at jeg tror på en måte, det var jo pakka deres, folk akkurat som Christine Danke, at de hadde jo et problem med henne og det at hun var kvinne, ikke rappskillsa. Fordi de holdt jo mål med veldig mye av det som var på den tiden, mm. i likhet med dere. Sånn at det er jo ikke, ja, det er ikke skills dere ble dømt på i det hele tatt. Det er det der å være unorsk, å være nytt og være annerledes. Mm. Jeg ser på meg at vi pava litt way da, for jeg synes jo mange andre er litt mer på den vibben nå, så mange år etterpå. Så vi var bare tidlig ute da. Jo, men det var viktig for meg personlig, uten at jeg rappet litt i slutten av 90-tallet, men det har vært veldig viktig for meg og min forkjærlighet til musikk, og Yo-gutten er jo anerkjent for å liksom gitt honnør, og A-laget jobbet jo med Ice veldig tidlig, og dere har jo, det er jo ikke noe man bare sier, dere har jo vært viktig for veldig mange av nåtidens rappere da, som ser på dere som OGs, og da, det er jo bare det der, og jeg bruker jo dere som eksempel på at hvis du liksom holder på din ting og gjør det, og som du sier, og liksom har tro på deg selv, så på et eller annet tidspunkt så fanger folk det, og så er det en greie. Mm. For folk har jo kritisert oss for at vi er ikke real, men det er flere måter å være real på, fordi for meg så er det å gjøre, du er real mot deg selv da, når du gjør den tingen du liker, fordi du liker det, ikke fordi du skal prøve å få noen andre til å like deg. Altså hvis du driver og prøver å tilfredsstille andre, det er ikke realness for meg. Det som er realness for meg er å gjøre ting som er for å tilfredsstille meg selv, gjøre det jeg vil, uansett hva de andre syns. Så på et nivå er vi da veldig ureal, fordi vi da liksom var studio gangsters da. Selv om nå rapper vi jo ikke mer om gangstershit egentlig, så det er jo på en måte sånn, nå har vi helt andre temaer. Vi rappet jo om guns og shohai liksom sånn i starten. Så da, jeg skjønner jo at det ikke var real, fordi at vi er jo ikke gangsters, men vi var real mot oss selv, med at vi lagde musikk som vi likte. Ikke lage musikk for å håpe at noen andre skulle like det. Og så da kanskje lage musikk man ikke likte selv. Og det var jo litt sånn, var det ikke det de Warlocks-gutta sa i den Taken Over-dokumentaren, at han kanskje egentlig hadde lyst til å lage noe annet, men det gikk ikke, fordi det var ikke godkjent. Men det tror jeg vel på mange måter, og ja, det er jo mange av de som du også sa i sted, at på den tiden som nå kjører litt den samme pakka som dere, og de har kanskje egentlig hørt på det og hatt lyst til det hele veien, mm. men de kunne ikke før nå da. Mm. Jeg tror i hvert fall at veldig få har hatt det så gøy som oss, ja. Opp gjennom årene. Selv om vi har fått mye hatt, så har vi hatt det veldig gøy i på en måte prosessen i å lage musikken da. Så det er real. Men i 99 så var det en sånn myteomspunnet et event som het Stylist King 99, mm. Arrangert av performancegruppen Baktroppen, Truppen, på Stretch, er det det? Ja, det er det det heter. Jeg har hele tiden lurt på hva det heter, for det lå vel ved siden av Blå eller noe sånt, men jeg hadde glemt hva det heter. Jeg har til og med da funnet, jeg skal vise den. Det er jo da jeg legger det ut på Facebook, men jeg har funnet flyeren til eventet, fordi Baktruppen sin hjemmeside finnes fortsatt. Wow. Så den er jo klart å finne, og da var det jo da
Da står det på plakaten, så står det NWA Reunion. Og dette var du innblandet. Jeg vil forklare hva det var for noe. Det tror jeg er noe av det gøyeste jeg har gjort noensinne i hele min karriere da. Da bestemte vi oss, altså vi var jo diehard NWA fans som var innom i stad, og de var jo oppløst. Og så bestemte vi oss for på dette arrangementet her da, å gjøre en sånn tribute til NWA. Kalte vi oss Norwegians ved dere tid, eller bare NWA da. Og så snekret jeg sammen en 20 minutter lang mix av masse låter, sånn mest NWA, men litt kanskje snu på sånn innimellom, hvor jeg la på masse publikumsbrus og lagde det til en lang mix da, sånn det skulle være vår live konsert, hvor vi, jeg var Easy E tror jeg, så vi kledde oss ut som NWA, passe ureal, og fremførte det da. Da hadde til og med kommet noen folk fra Sverige, for de trodde at NWA hadde reunion, og når de da fant ut at dette var da Norwegians for deretid, så ble det jo, det var sånn hårspredd unna at vi fikk juling da, fordi de var jo reist helt til Sverige, eller fra Sverige, for å se NWA. Altså. Så det var litt cheese de som kom liksom? Ja, men så klarte jeg å på en måte roe ned gemyttene da, og liksom fortelle at dette er jo fordi vi er major fans av NWA, så la oss bare gjøre dette her og nyte det og ha det gøy da. Så de roa seg, og de ble med på moroa da. Og så husker du Straight Outta Compton-videoen til NWA? Det gjør jeg. Så går Ice Cube, et lite klipp der, så går han, og så brenner skoene hans. Det er sånn, han går, liksom, det var det ultimate tøffe da. Ja. Han går helt relaxed, og, men skoene brenner. Altså det var gangster shit. Så tenkte jeg, det skal jeg også gjøre. Da hadde jeg tatt på meg noen sånne skatesko som var de verste jeg hadde, som var umulig å skate i, for det var nesten ren gummi, de skoene. Og så hadde jeg tatt meg rødsprit. Veldig sikkert fornuftig å gjøre inne på en klubb da. Så hadde jeg, i hvert fall for å være sånn på sikre siden, så hadde jeg tatt vann på sokken mine, så sokken i skoene var klissvåta da, i hvert fall. Og så midt i konserten så skulle jeg da tenne på, altså når Straight Outta Compton kom, så skulle jeg tenne på skoene mine, og gå rundt og rappe mens skoene brant da. Helt jeg på litt rødspirit. Og så tok det ikke fyr, helt på litt mer. Tok ikke fyr, så helt jeg på resten. Og da tok det fyr. Og så begynte jeg å rappe og sånn da. Og så kjente jeg at nå ble det litt varmt på beina. Nå må jeg slokke det. Men det gikk jo ikke an å slokke, for det var jo helt marinert i rødspirit. Så endte på at jeg måtte bare klare å få av meg disse skoene da. Og der sto de da på scenen og brant opp. Helt, liksom, skoene brant helt opp. Og det ble jo veldig mye svart røyk, og brandalarmen gikk inn på dette stedet her, så alt ble mørkt, brandalarmen gikk, og da var det plutselig 50 stykker som så sitt snitt til å begynne å tagge da, inne på dette stedet. Så når røyken hadde lagt seg, og lyset var kommet på igjen, så var det jo da nedtagget deluxe inne på Stretch da. Og så det tror jeg vi fikk fortsette konserten faktisk, det, altså det lukta jo svidd gummi veldig intenst inn på dette stedet her, men jeg måtte jo gå i sokkelessen hjem da, fra det showet der. Men det var moro. Ja, dette var da 15. oktober 99. Mm. Og det var før den globale oppvarmingen, så det var ikke noe særlig å gå barbeint hjem på den tiden der. Ja, det var ikke det. hva sa svenskene etter dette? De følte det var verdt å ta turen? Jeg tror de fikk en opplevelse, altså. Det var helt vilt faktisk. Altså, og det var jo hits ekstravaganza med alle disse Dre-produserte NWA og Dre-låter og litt snup og sånn. Så jeg har den mixen fortsatt faktisk. Jeg landet på SoundCloud en stund siden, den ble jo da tatt ned da, fordi det var jo copyright issue, men jeg tror du må legge den på Mixcloud, er det ikke der det er litt sånn lovløst? Ja, det er mulig. Jeg kanskje bør legge den ut igjen i hvert fall. Den er, for å si sånn, hadde jeg vært på en ekte NWA-konsert og fått den line-upen med låter, så hadde jeg ikke trengt å dra på noen flere konserter. Hvem var det som var med i crewet? Var det, ja, jeg har blitt tipset om Raid og Wiser. Ja, og så var det Jame og Nifs. Og jeg lurer på om ja, nå husker jeg ikke. Det var noen til. Jeg husker det ikke. Nei. Det er, vi skal overleve uten den informasjonen. Men i da året etter, så slapp Oral-B, Anders Mestad. Mm. Han slapp da låta Penger.
Og jeg har skjønt det, og det har dere fortalt også, at du da var, du kjente allerede Big Eyes, og så introduserte han deg for pengelåta, eller hvordan var det? Jo, det var nok, det litt lenge siden, men jeg tror det var omtrent sånn, fordi at dette West Coast-miljøet i Norge var jo så lite, at det gikk jo rykter, ikke sant? Sånn der, jeg ble jo da kjent med Ice, fordi kanskje gjennom en eller annen, så jeg vet jo det finnes en annen også som hører på West Coast, dere må hukke opp, og så det var liksom så sært var det da, at det var så få som hørte på West Coast, at man fant hverandre gjennom ryktene, altså, og da fant jeg da, eller Big Eyes fant meg, og så var vi sånn homies, og han hadde lyst til, han hadde hørt denne Fuck the Bullshit og The Bullshit Continues mixtapen, og ville da begynne å produsere på grunn av at han hadde hørt det, og så kjøpte han sånn utstyr, og så begynte han å produsere, og så hooka vel han, han fant vel da Anders, eller Oral B først da, og da hooka han oss opp, fordi det var da nok en fyr da, her var det var en fyr ute på Nesodden, han hørte også på West Coast, så da må vi bli bestevenner, det var liksom så banalt da. Men husker du første møte med Ice, eller? Nei, det tror jeg nesten ikke, men jeg husker jeg var litt hjemme hos han, der han bodde på Holmen eller noe sånt, nede i kjellerstua, hvor han, for det, jo, ja, nei, jeg husker ikke helt, men i hvert fall så tok han i hvert fall kontakt, fordi han ville få tips til hva han trengte av utstyr for å begynne å produsere da. Men, ja, fordi dere er jo litt sånn, dere er jo begge to, hva skal man kalle det på en hyggelig måte, eller karakterer da, med hver deres liksom traits, og kanskje er litt sånn stae, ivrige karer begge to. Det er jo litt sånn motpoler, litt sånn unlikely vennskap på en eller annen måte. Det er litt sånn som man sier at noen mener at man skal være lik partneren sin, og andre sier at man skal være motsatser. Dere er jo, ja. Ja, nei, men det var jo, det var jo sånn at hvis man hørte på West Coast, da var man bestevenner. Det var litt sånn i barnehagen, litt sånn, å, favorittfargen din er også blå, ja, da er vi bestevenner. Ja. Det er sånn, West Coast, bestevenner. Så, og Ice er jo en ekstremt jovial type, altså du finner jo ikke noe mer jovial type enn Ice, så det var jo ikke noe vanskelig å bli homie med han, men han har jo også sine sider hvor han er lett, han blir lett hissig da. Ja. Så det var jo noen utfordringer noen ganger da, men vi er kanskje motpoler på visse områder, men han er ekstremt raus og jovial, så det er ikke noe, jeg vil anbefale folk å bli homie med han. Ja, absolutt, absolutt. Han, jeg også spurte han om litt sånn tips da, til hva vi kunne snakke om, og han selvfølgelig har sendt meg 10 spørsmål bare om synt og hardware. Ja, det har jeg sitt nøtteskal. Så det blir jo litt med, sorry Ice, det blir litt voldsomt å ta med alt, men jeg tenkte jeg skulle ta med ett av disse, hvor han da skriver Lotion, og jeg lurte på og fantaserte alltid om hva slags synter. Jeg vet ikke hvordan du sier det engang. Jeg har jo lest det. Suave? Ja, Suave House Records. Og det lurer jeg på fortsatt en dag i dag. Faktisk, apropos det, vi senest for under en uke siden så satt jeg og snakket med Oral-B om akkurat det da. Vi var på en sånn kjempelang biltur, og så kom det på noen sånne låter fra den epoken der da. Vi snakker da sånn 8-Pole MJG og litt sånn forskjellig fra Suave House på 90-tallet. Og det, altså det var en produksjon som var helt vill, med noen veldig kule syntlyder. Og vi, ja, jeg lurer fortsatt på den dag i dag hva de brukte da. Det var en produsent som het T-Mix. Det anbefaler folk å sjekke ut. Sjekk ut albumet til 8-Pole MJG som heter On Top of the World. Ice sitt spørsmål da, på en måte, eller det er ikke et spørsmål, det er mer en sånn et lite jab til deg som han ønsker å få fram, er jo da, nå har vi alle disse syntene selv, eneste forskjellen er at jeg bruker dem og han lar de støvne. Ja, det er en sånn greie mellom meg og Ice, for at jeg har, jeg skal ikke si at jeg har blitt lat, men jeg har fått funnet en annen måte å jobbe på, som er at jeg bruker synter som er software inne i dataprogrammer, som gir en ekstrem annen fleksibilitet på å kunne forandre på ting i senere. Altså du, hele tiden er prosjektet levende da. Når du bruker disse harde, altså ekte fysiske syntene, så det du tar opp der og da, that's it liksom. Skal du gjøre om en liten ting, så må du inn og gjøre det på nytt da, fra scratch. Så jeg har da, jeg har en sånn policy at jeg selger aldri, jeg bare kjøper.
Og så jeg har jo da veldig mye synter stående. Det var en periode jeg hadde det i boden, og det irriterte jo Ice Grønn da, at man har så mange fettsynter, og så har man ikke engang i studio, man har det stua vekk i en kjellebod. Så nå jeg nesten litt sånn for tribute til Ice, så kjøpte jeg meg en sånn kjempesvær hylle, som jeg har da alle syntene plassert i studio da, til utstilling, for jeg bruker dem jo ikke. Ja, du har jo en annen ting. Jeg har jo vært hjemme hos deg både i det gamle studio og i det nye, og du har jo en annen liksom ting som du driver og kjøper, som også står liksom stekka i studio. Sofar. Sofar, ja. Ja, og der er også holdningen, jeg kun kjøper, jeg selger ikke. Så nå har jeg klart å presse det inn sånn at det i hvert fall ikke er helt krise, for det var en periode det sto litt som en sånn kinosal, at det sto liksom foran hverandre, sånn flere rader foran hverandre med sofaer. Men jeg prøver å kutte ned på det da, for det er en sånn slitsom hobby å drive og kjøpe sofaer. Ja, for det er jo sånn dansk design. Ja, det er faktisk vintage. Norsk da. Ok, norsk. Vattne Møbelfabrikk heter de jeg samler på. Altså jeg har noen danske også, men spesielt disse vattne møbel, eller så sofaene fra en designer som heter Kaiser. Er da Fredrik Kaiser er det da som jeg samler på da. Det er veldig deilig, sånn skikkelig godt skinn som bare blir mykere og mykere vårene da. Ja, for det som var litt funnig, fordi når vi var på lyttefest for et år siden, ja, for et år siden, så sto det jo veldig mye, det var jo mye mennesker der, og det var jo, er jo mye, var da mye sofaer, men de sto jo da sånn stekka foran seg, sånn at det var jo egentlig bare første raden du kunne sitte i, fordi de to radene bak, da måtte du liksom krabbe opp i, så folk satt ikke i. Nei. Så det var egentlig sitteplass i alle, men det var ikke alle som fikk sitte. Nei, jeg vet ikke når du var det sist, ja, men nå er det i hvert fall, nå har jeg flyttet en av sofaene inn i vokalboothen, da, så nå... Så kan du sitte nå, og spille inn. Ja, ja, det er skikkelig digg. Man kan spille inn, så kan man, ja, enten det, eller så kan man bare slå seg ned og slappe av det rett på. Så det er i hvert fall uansett hvor du er i studio, så er det mulighet til å slappe av i en kvalitetsskinnsalong. Ja, du ble jo da kjent med Anders Smestad, aka Oral-B. Husker du første møte med han, eller? Det husker jeg faktisk, fordi da, han lagde jo noen sånne CD-er som han trykte opp selv i relativt sånn lavformat, kan man si. Han hadde jo en sånn... Det er ikke noe du hadde gått god for. Nei, eller jo, kanskje. Men i hvert fall, han hadde jo en sånn et alias da, som het Pimp Smestad. Og da kjørte jeg ut til Nesodden for å møte han i et eller annet kryss der, hvor han ga meg 2-3 sånne CD-er da. Så det husker jeg, det var det første møtet. Men hvordan gikk dere derfra til å liksom faktisk lage den breiale stilen sammen? Altså det er liksom vagt hvordan akkurat prosessen var, men det var jo liksom at Ice, da var han litt bindeledde akkurat der, og så hadde jo BC hadde jo fått deal på Edel Records, så han trengte jo noen produsenter, og da ble jo det meg og Ice, så, fordi det, sånn, alle andre drev jo med East Coast. Ja, jeg vet ikke om det er kompliment eller om det er hva det er, men det er jo godt at det var sånn, ellers hadde vi ikke hatt det som er nå. Ja. Men jeg husker første gangen jeg så, jeg så ikke første gangen Anders var på topp 20, men jeg så andre gangen, og det var jo med deg, hvor dere dukket opp i stua mi, du i den pelsen din, og hatt og pilotbriller, og Anders i do-rag og jersey, og det var liksom, det var så mindblowing. Plutselig var det noen som, det hørtes ut som det jeg hørte på, men det var på norsk. Jeg vet ikke helt om jeg catchet din stil med en gang. Hvis man ser tilbake på det, så hadde ikke, jeg tror ikke jeg hadde helt funnet, hadde ikke landet på en stil enda. Nei. Men jeg hadde jo pelsen da, og den har jeg jo fortsatt, det er jo trademarken min den dag i dag. Og det er jo funny også det at første gang jeg så deg, så var det outfiten, og andre gangen, altså da jeg traff deg, var det denne grønne kålfløy-dressen din. Den var vel også, den dressen var tailor-made, var det så? Ja, jeg hadde en knallgrønn og en knallgul da.
Ja, det, tilbake til det du sa i sted, at det var kanskje ikke så rart at folk sleit litt med... Jeg ser den jo. Men det er jo sånn, altså, disse rapperne som jeg digget, de holdt jo på sånn i USA. Altså, de hadde... De var karakterer, og de hadde forskjellige images, la oss si Bushwick Bill der med denne Chucky-dokken sin, og liksom... Det var, for meg var det helt naturlig. Dette var underholdningsbransjen, og vi skulle underholde og ha det gøy, da, sånn, om ikke annet underholde oss selv. Men en annen ting som jeg hang meg, jeg husker, for jeg ble helt sånn, åh, hvordan kan jeg få tak i, hvordan kan jeg høre på det her, hva er det for noe? Og jeg bodde jo da i Slemmestad på landet, og vi hadde da, nå husker jeg ikke hva det heter, musikk et eller annet, en sånn kjede. Og jeg liksom løp innom der og spurte om de hadde, de visste ikke hva det var og sånn, og så jeg reprisen, og da bet jeg meg merke i at du hadde jo en nettadresse på liksom skjermen som var pimp-lotion.com, og jeg husker jeg liksom gikk inn på den nettsiden. Og da husker jeg sånn vagt at jeg liksom prøvde å maile og liksom prøvde å komme i kontakt med dere og sånn da, uten hell egentlig. Og jeg husker heller ikke egentlig hva som var på den nettsiden. Nei, det tror jeg må ha vært den minst oppdaterte nettsiden noensinne, for jeg fikk en homie til å lage den da. Og etter det så skjedde det ikke noe, så det var jo på en måte sånn, jeg tror den var, den gikk vel, betalte vel en sånn regning en gang i år eller noe sånt, så den tror jeg var sånn, 10-15 år, så var den siden uten en eneste oppdatering, og det var jo, det sto jo om hvem vi hadde produsert og jobbet med og sånn, og alt var liksom det bare første, så det er nesten sånn at det burde vært verneverdig den siden, men til slutt så gadde jeg ikke å betale mer på det da, men nei, jeg var aldri inne der og sjekket noen ting. Og det også var jo sånn på den tiden, i 2003 så startet jeg hiphopposten.net, som var liksom første sånn starten på det jeg har gjort siden da. Og da på den tiden så var det jo veldig vanlig at alle sånne hiphop-nettsider hadde en sånn, du kunne trykke på linker, og så var det linker til nettsidene til alle mulige rappere, og den nettsiden din, den var jo, den ble jo linka til i hytte og gevær, så det må jo ha vært litt trafikk også. Ja, men det som var greia med den var jo at med det navnet pimplotion.com, så hadde jeg da, min e-mailadresse var mr@pimplotion.com, og det ble altså så mye spam på den siden, for jeg tror alt av sånn snusk på internett, så jeg ble hacka en million ganger da. Plutselig får jeg liksom mail fra meg selv, fra noen sånne noe sexy time greier liksom, sånn at det, så når jeg da gikk inn for å sjekke mail, så hadde jeg da kanskje, det kom kanskje flere hundre mails i døgnet som var bullshit liksom inn på den mailen her, av spam. Sånn at hvis jeg ikke sjekka mail på 2-3 dager, så var på en måte mailkontoen min så full at jeg ikke fikk logga inn. Så jeg måtte kontakte de som hadde domener, de som jeg hadde webhotell hos, og så måtte de fikse opp. Så til slutt så ga jeg opp da, og sjekke mail, fordi at jeg måtte sette en time hver dag i å slette hundrevis av mails. Fordi rett og slett det der... Jeg skjønner jo hvorfor du får snusk-mail når det er liksom pimplotion og... Ja, det domenenavnet, det tiltrakk seg mye snusk, for å si det sånn. Og så hadde du også beltespennet med Pimp Boys på. Var det noe, eller var det bare fordi det matchet? Eller? Vi hadde vel, jeg, Raid og Wiser startet vel egentlig en gruppe som het Pimp Boys, uten at det kom vel aldri noe mer enn til på demostadiet da. Men jeg husker jeg hadde Wiser hjemme hos meg og rappet en gang blant annet i studio, så irriterer meg en dag i dag at et eller annet sted så har jeg det. Men faen, jeg finner det bare ikke, og det var... Altså, sorry Wiser, men det var legendarisk dårlig. Og hver gang han begynte å komme litt i sige til å begynne å få til noe, så nei, nå må jeg ta røykepause, og så måtte han ut og røyke. Altså, tobakk da. Ja. Og kom tilbake, og så var det liksom startet fra scratch igjen og like dårlig da. Så det var faktisk, det var så komisk å høre på, at jeg fikk jo egentlig ikke lov å spille det til noen. Jeg tror kanskje jeg spilte for et par, men nå finner jeg det ikke igjen. Men jeg har... Når jeg flyttet nå for et par år siden, så jeg har jo masse pappesker fulle av... Jeg kaster jo aldri noe. Jeg selger ikke noe, jeg bare kjøper. Jeg kaster ikke noe, jeg bare lagrer. Så et eller annet sted så har jeg den Pimp Boys-demoen med Wiser som rapper da. Ja, fy faen det. Når du hører han snakke til vanlig, så tenker man jo at han burde kunne
få til rap. Det burde jo, altså han snakker jo jævlig fort, sånn at han burde jo kunne stable noen takter inni der. Vi får se. Hvis jeg finner det, så skal jeg, må jeg legge det ut på et eller annet medium. Du er jo da, som vi snakket om i stad, som jeg føler at jeg sier hele tiden nå, men en triple OG. Ja, absolutt. Men du er jo også glad, i å gjøre ting ordentlig, og kanskje litt pirkete. Perfeksjonist heter det kanskje. Og når jeg da spurte Bølla om han hadde noe han ville skyte inn, så sendte han meg noen strofer om da du var i Panser Studio under innspillingen av Alle elsker Bølla med Oral og Danke, hvor du, quote, nærmest satt på fanget til Bjørn fra Panser Studio for å for å liksom gi han triks og dine erfaringer, at Bølla mente at det måtte ha kostet Christer Falk en del ekstra penger i studioleie. Ja, nei, jeg husker jo hele den seansen der, men jeg tenkte jo, jeg bare var som jeg pleide å være, så jeg tenkte ikke over at det var noe annerledes enn vanlig, men det var kanskje litt uvanlig. Nei, det vet jeg jo ikke da, men jeg har en tendens til å engasjere meg intenst i rap da. Så dette var jo en rap-innspilling, og da sitter jeg ikke og ser på. Da er jeg aktivt deltagende, tydeligvis. Vi har jo cirka 20 minutter igjen før vi må wrap opp før neste mann kommer. Men sånn at jeg hopper litt grann fram i arket mitt for å snakke om noe jeg har lyst til å snakke om. Og det er jo da at i 2005 så kom da Still Putter Det Ned, hvor du var med på tre låter. Og så i etterkant av det, så var det litt sånn, jeg husker en periode, da jobbet vel jeg på Stress, når jeg skrev om dere. Og da var det ofte sånn at når jeg skulle skrive om ting, så var det sånn, ble det nevnt at du og Ice ikke var helt på talefot. Og du er jo da ikke med på hverken Pioner eller Norges største Players. Så det er jo tydelig at det var litt isfront eller stille innad i Playboy Foundation en periode. Hva var grunnen til det? Det er vel to grunner da. Det ene var jo at det var en periode hvor jeg faktisk flyttet og drev og pusset opp og bygde nytt studio, så da havnet jeg litt sånn, plutselig så ble det et halvt år uten å få gjort noe. Og da skjedde det noen sånne utgivelser, så da var det naturlig at jeg bare ikke ble med på grunn av det, rett og slett, at det var ikke oppegående. Men hele den der såkalte beefen med Big Eyes er vel litt sånn dratt ut av proporsjoner da. For det går litt på det du sa i sted, at vi kanskje er litt sånn motpoler på visse ting. Og han, sånn jeg respekterer 100%, men er veldig, når han brenner for noe, så er han også veldig på og kan være litt masete da. Noe som jeg forstår. Nei, ikke merket. Men jeg liker ikke å bli mast på. Jeg er veldig sånn selvstendig og liker å, jeg sånn, styrer min egen hverdag og sånn. Sånn at jeg tror det egentlig bare ble at jeg tenkte at hvis jeg skal høre på denne masingen her nå, så blir det beef. Så jeg trakk meg bare litt tilbake sånn, for å slippe å bli mast på da. Så det var egentlig ikke noe, vi ble aldri uvenner. Og nå er vi jo, nå er det jo all good. Så det var egentlig litt overdrevet at det vi egentlig skulle ha beef da. Men jeg tror det kunne blitt det hvis jeg ikke hadde tatt en liten sånn, en pause, lite skritt til siden da. Men det hadde aldri blitt noe alvorlig beef. For at det gikk jo kun på at altså, når folk har skikkelig beef, så er det jo at det har skjedd et eller annet som er alvorlig. Her ville det da kun gått på at man hadde gått hverandre litt på nervene av masse små ting. Så det har egentlig, det var egentlig aldri noe, og nå har jo begge blitt... Det var vel en liten sånn gimmick i en periode, og så hadde det da liksom reunion under boklanseringen av biografien. Ja, men det var jo en slags reunion, for at jeg tror det var sånn at jeg hadde ganske lite kontakt med Ice i en sånn en relativt lang periode. 8 år da. Så det er jo en stund. Kanskje så lenge. Men det som var at i den perioden så drev jeg, da på en måte drev jeg litt og jobbet med annen type produksjon.
Så dro til USA for å... Ja, fordi du satsa ganske heavy på det en periode, blitt tipset om. Og du og Oral kalte dere Flood the Market. Og du, jeg snakket også med Jørn-Erik Gundhus, som du produserte med, som spiller keyboard. Og at dere dro en del sånn turer til USA og leide studio en uke og så videre. Kan du fortelle litt om? Ja, nei, vi, det var jo sånn, jeg hadde jo lyst til å ut, eller ekspandere litt da, og jobbe med andre ting enn rap også, og prøve å se om man kunne slå seg opp som produsent for litt større amerikanske artister da. Så vi var ganske mye over der, og det var, altså, vi jobbet med masse fete låtskrivere, som har fått placements med liksom Rihanna og Britney Spears og masse superdyktige, og vi sitter igjen med egentlig, altså det som var i den perioden, så var det jo sånn dance som var greia liksom, alle skulle ha sånn fire flate, dunk, dunk, dunk. Når man kom da på møter med sånne A&Rs, og så sitter man før møtet begynner, og alle sitter og offer seg, åh, det der dance-grenet, vi er så drittlei dette her, kan vi ikke, og så begynner møtet da, og så først de sier, ja, man har noen sånn dance, for at det er det som solgte da. Ja. Men vi lagde kanskje litt sånn, men i utgangspunktet vi lagde ting som egentlig er mer tidsriktig nå. Ja. Sånn at jeg glemmer det litt, men egentlig så sitter jeg på, eller jeg og Jørn da, sitter på et sånn, et lager med mange, mange låter som vi egentlig burde begynt å pushe litt nå igjen da. Som er mer tradisjonell hiphop og pop-shit da, med veldig fete topliners, så det... Gjelder å grave frem litt? Det bør vi, faktisk. Og så var det sånn at dere nesten fikk en Akon-plassering, var det sånn? Ja, det var veldig, veldig nære, faktisk. Så, og det er også hele den greia der var litt sånn morsom, hvordan ting folk jobba da. Hvis vi da møtte noen låtskrivere i studio der, og så setter man seg ned og drodler litt før, og så sier man sånn, hvem er det som er på jakt etter, hvem er det som skal komme med nytt album snart nå? Og så sier, ja, kanskje Rihanna, eller ja, Akon, ok. Så går de bare inn i studio, og legger ned vokaler, og høres ut som Akon. Da så går de inn i sånn Akon-boble, og så høres ut som, så har det liksom tailor-made låt til Akon, hvor han synger helt likt som Akon. Eller en som gjorde det som Britney, eller Rihanna, liksom sånn, altså man, det er så spesifikt rettet inn mot en artist, at du, det er nesten så de kunne på en måte vært sånn, de, altså, de var gode til å imitere en artist da. Ja. Så da har du på en måte, vi har da en låt som høres ut som det er Akon som synger på da. Men det, hva legges i at det var veldig nærme da? Nei, det, akkurat hvordan det endte, da hadde jeg på en måte fokuset et annet sted, men det var sånn, det kom jo helt til Akon og hans folk, og de skulle og la la la, men det som er greia der, og som vi også lærte veldig mye av sånn etter hvert, var at når vi begynte så var det sånn, vi ville ikke ha innblanding fra noen andre. Nå hadde vi laget en låt, og den var dritbra, den skal vi pushe. Men det vi ikke skjønte var at så lett er det ikke, fordi det er så mange ledd det skal gå gjennom, og alle i det leddet vil ha litt av kaka selv, fordi det er det de lever av da. Sånn at hvis du da har lagd en låt som er egentlig 100% ferdig, så vil det komme flere inn i ettertid, og så gjøre noen endringer, ikke fordi låta trenger det, men de later som, ja, jeg synes kanskje, men det er mest bare for at de skal kunne rettferdiggjøre og få en eller annen prosent av kaka da. Og der hadde vi litt sånn piggen ut i starten, fordi vi skjønte ikke reglene der da. Så vi ville jo ikke det, ikke sant? Men så det er det blant annet som skjedde med Akon-grenen, at det kom inn forskjellige sånne folk som er på en måte i kjeden opp til Akon, og alle skulle ha noe input og forandre et eller annet på låta. Mest, tror jeg, eller jeg er ganske sikker på, for å kunne rettferdiggjøre og få noen prosenter. Og til slutt så bare kokte det bort i kornet, liksom, fordi det ble for mange forandringer og for mange mye søl. Man kokker. Men hva liksom ble enden på visa i form av at dere ikke fortsatte å dra dit så ofte da? Nei, det ble egentlig, altså egentlig så ble det at det begynte å bli, altså vi var jo stigende kurve med dette Oral B-prosjektet i Norge, og så ble det mer og mer, altså for hvert år som har gått i de siste årene så har det vært flere og flere konserter og oppdrag og sånne ting, så da prioriterte jeg det da.
Så det var vanskelig å prioritere å ha fått tid til både en sånn Oral-B-karriere som var stigende, samtidig som man skulle jobbe med amerikanske ting da. Men Oral sa at dere landet en eller to låter på Big Heavy's mixtape med liksom Gucci Mane og Drummer Boy var med og så videre. Det er liksom den, jeg skal ikke bruke ord liksom, men det er den plasseringen som sitter igjen fra den perioden, eller? Ja, eller jeg synes ikke det er en plassering engang. Jeg synes det er ingenting, jeg. Men det jeg føler vi sitter igjen med er, vi har et kartotek med helt sinnssykt fete låter som, som fortsatt sannsynligvis er enten tidsriktig eller bare trenger en liten tweak. Og så er det, dere burde jo nesten ha arrangert, invitert litt folk opp i studio og spilt av de og latt artister og industri og litt poddlyttere hørt på noe. Ja, det er jeg enig. Vi har faktisk ved noen norske artister har faktisk et par ganger plukket dem, og så har det endt opp med å like sånn, kokt bort det også da, men på en måte skulle bruke noen av de og ha spilt inn på nytt og sånn, og så har jo da på en måte den artisten kanskje ikke sånn stoppet opp da. Så ja, for du og Jørn har jo hatt noen plasseringer. Dere hadde Dreamin' ja, med Magic, og så gjorde også Rex og Atle Pettersen med Amazing, hvor de var på Island og flotta seg med NM i spansk i video. Ja, det kan man si. Volvo, var det ikke det? Ja, det var Volvo og Monster, eller? Air Iceland og Monster og Beats Rockstar, by Rockstar. Nei, Rockstar, ja, og ja. Beats by Dre, jeg var ikke måte på. Ja. Kanskje jeg pleier å joke med det at folk som hører på rap er ganske indoktrinert med liksom sponsor-videoer, men det var kanskje litt overkill i den. Ja, det blir tatt på fersk gjerning der, altså. Men en annen ting som jeg faktisk husker veldig godt fra den, når dere dro over dammen og gjorde ting og liksom satse på beats da, var at du og Oral var med i en sånn remix-konkurranse på nettstedet dubcnn.com, hvor dere remixa Marlon, som hadde en Sugarfree, med Sugarfree, en låt som heter Happy. Og jeg var så stor fan av den låta, spilte den til døde før liksom jeg sluttet å høre på MP3-filer da, at jeg liksom gikk over til Spotify. Men den var en sånn høy favoritt veldig lenge, og jeg skjønte det at dere var jo helt klart det beste bidraget i den konkurransen. Men ordet på nettet var at det var litt sånn rigged, og at det var alle planlagt hvem som skulle vinne og sånn. Det kan godt hende. Det er jo det er litt sånn, jeg tror på en måte at en av mine sånne akilleshæler, at jeg har hatt litt sånn ambisjonen, har på en måte vært litt sånn at jeg bare går videre til neste. Så jeg liksom, jeg tror ikke engang jeg fikk med meg helt hvordan, jeg tror ikke jeg hørte på bidragen en gang, jeg, som hvordan, hvem som vant, for da hadde jeg bare fokus på det neste prosjektet da. På den tiden så var jo dubcnn var liksom bibelen, hvis du hørte på Vestkyst, og der du kunne laste ned MP3 av alle nye singler der først og oppdaget. Det var der jeg hørte Nipsey Hussle for første gang og en del andre da. Og han Nima, han som drev den nettsiden, han er jo fra Malmö, og er jo nå Chief of Operations i Empire Distribution, som er jo det Snoop bruker, det er det Tech Nine bruker, det er. Så på et eller annet tidspunkt så har jo sjefen i Empire hørt remixen. Ja, men det han, Player J, han var jo han som har vært med på noen låter. Han fungerte jo som manageren vår slash det meste der borte da, og han har jo fått oss på noen sit-down-møter med virkelig toppfolk i de store plattselskapene der borte. Altså, vi har vært på mye møter med big dogs. Ja, fordi du var jo ikke med på denne Baby Bash placementen. Nei, ikke på den The Smoking Nephew. Nei. For det var spesielt da en sånn periode hvor jeg drev og bygde opp et nytt studio, og det, så alle de låtene der ble lagd mens jeg rett og slett i et sånt halvt år hvor jeg var off-grid. Det var jo da Oral og Ice også lagde dette compilation-skiva, var jo det mange. Akkurat samme tiden. Det også husker jeg elsket den skiva der, men det er jo kanskje
skryt ikke som går til deg. Så jo, jo, men så jeg, dette, jeg ser på det som en gruppegreie. Så det liker jeg å høre. Men du var jo med på Putter det ned as usual. Da var du med på en låt igjen. Så det var liksom et par skiver du ikke var med på. Og så ja, nå går det litt i sur med alle disse putte-albumene. Men jeg var jo, jeg tror også jeg var med på, altså, det var jo, jeg var jo med å produsere noen greier selv om jeg ikke rappet. Ja. Så, men så har jeg på en måte, altså grunnen til at jeg begynte å rappe mer og mer var jo at jeg har jo reist land og strand rundt og vært sånn hype man, eller vært med BC på scenen da. Og da blir det jo mer og mer, altså til slutt var det sånn, shit, nå rapper jeg jo hele tiden. Og da begynte jeg å få mer interesse for, begynte å få litt mer sånne meninger og interesse for den biten da. Fordi før så var det jo at jeg syntes produksjonen var det som ga meg mest, eller som jeg var mest interessert i. Men så plutselig så ble det mer og mer at jeg sånn, følte at ja, nå er jeg jo egentlig rapper også. Ja, for det kjennes på mange måter ut som du er en person som er veldig sånn innfall, og så at du får lett hangups i ting. Det er vel veldig dokumentert. Ja, men poenget er at mine hangups varer forever da. Jeg er sånn som slutter aldri med noe. Nei. For dette, når du sier det på den måten, så kan det fremstå som noen som er litt sånn av og på ting. Men jeg går aldri av. Det er det jeg prater om, at sånn holde mystery navn og en del sånne ting. At jeg begynte å høre på West Coast. West Coast for life liksom. Og ting jeg begynner med, slutter jeg ikke med da. Jeg skater fortsatt for eksempel. Så jeg er i hvert fall ikke sånn som hopper av og på ting. Men når gikk det fra å liksom rappe litt til nå? Ja, det er jo helt gradvis. Men så det var jo ikke helt tatt ut av det blå at jeg ga ut disse soloalbumene i fjor. Fordi det ble sånn som på det, hva heter det albumet, Putter det ned Forever. Da er jeg vel med å rappe på alle bortsett fra to låter eller noe sånt. Ja, det er ganske mye. Jeg har bare, vanligvis så pleier jeg å i arket mitt fremheve typ alle låtene, men det var så mye, så der valgte jeg å ta noen, liksom, så det var jo, ja. Og da gikk det jo også til Oslo Records, hvor det plutselig ble, fikk litt støttespillere, da. Ja, det var vel, vi kom vel egentlig, det var vel snakk om å begynne med booking for oss, og så spilte vi den tennislåta, og så ble de, da var det gjort. Men det var jo også en game changer for dere, all in all. Ja, det, i det hele tatt akkurat den perioden der hvor da kom den, vi ble booket til Øya, det ble en del sånne ting, da det var litt sånn, hvor man ble litt sånn, shit, hva skjer nå? For at vi var jo bare vant til at det var bare hat og dritt å få liksom, og vi sånn, var ikke så veldig opptatt av å overbevise noen. Vi drev å jobbe med, altså, rapper i USA som digget det vi gjorde, og det liksom, og så plutselig så var det mye lov å hente i Norge, og det var litt, så nå blir vi litt plassert, for nå er vi litt vant til det, men i den perioden vi først begynte å oppleve det, så var det litt sånn, nesten litt rart, det var en merkelig opplevelse, når vi var vant til at det kun var så mye negativitet da, og plutselig få masse kjærlighet. Ja, og da på tennis, det er jo da første gang du husker at du traff meg på videoshooten. Det var jo andre gang jeg kom med jenter på shoot. Mm. Første gang var Bruce remixen, og så var det da tennis, hvor vi da traff, var på en tennisbane oppe på Jar der. Ja. Med Christian Ruud var innom, og Ice var vel da var han sånn halvveis i det treningsgreiene sine, så han måtte fake å spise is, det husker jeg ble gjort et nummer ut av. Ja, men han var jo tykk, så han var ikke helt, han var ikke sånn som han er nå. Nei, men han var sånn at han skulle egentlig ikke spise det, men han gjorde det for liksom synskyld. Ja. Apropos, når jeg spilte inn Baris-videoen, så måtte jeg fake at jeg spiste Grandiosa. Måtte liksom nesten ha en stuntmann som måtte komme inn og spise en Grandiosa som bare tygginga. Ja, nei, jeg puttet den ikke i munnen engang, så jeg tror sånn, det ble mange takes, og de ble litt oppgitt, disse filmfolka, vet du, for det var så vanskelig å skjule. Det syntes så godt at det var fake spising, da. Så det sånn er det, med sånne Playboy Foundation-folk som driver og går inn, all in på ting og tang.
Bølla også sendte meg en liten fun fact i forhold til at ting går bedre for gutta nå. Det er jo, han selger jo Mercedes. Så han hadde nylig en ung spiller innom som kjøpte en veldig, veldig dyr bil, og han hadde da på seg lotion cap. Sånn at ja, ting har endret seg. Folk tør å liksom gå rundt med navnene deres på caps og trøyer og kommet et stykke. Ja, men det er jo en sånn greie hvor altså uansett hvor mye hate som var for og mot oss i årevis, så hadde vi en sånn vestkant, altså vestkanten i Oslo, der var det love hele veien da. Så det er ikke så rart det når du starter med liksom penger og Breial, det går rett hjem i kulturen. Helt åpenbart. Jeg tror litt det er jo sånn jantelov i Norge, ikke sant? Så du skal jo ikke, jeg tror mange av disse folk som er godt bemidlet og bor oppe i Åsen og sånn, som egentlig har lyst til å liksom bare skryte at de har penger og sånn, så blir de holdt nede av janteloven, så kan de ikke gjøre det, fordi man kan ikke drive og skryte av det, men når man da setter på penger, da er det lov. Så de har sikkert stått på sånne hjemmefester og brølt vi vil ha penger, baby, og koset seg liksom og sett at det har vært et sånn fristed hvor de endelig kan bare få lov til å hylle liksom det de egentlig lever for da, og det er penger. Jeg tipper at det er et par gutter som pusher pakker som også har gaulet til den låta med en helt annen innkomstkilde, men fortsatt samme forkjærlighet for å rope om penger. Det der med det og liksom ikke jantelov og det ikke kunne, det er vel også det som på en måte har gjort at norsk rap, hvis du ser i forskjell til dansk og svensk, så har jo vi veldig lenge hengt oss på en sånn ironipakke at jeg pleier å, til og med Karpe pleier å ta det eksempelet når de hadde denne au pair-videoen sin, så hadde jo de hadde jo mansion og de kjørte, de hadde en sånn nesten sånn Slim Thug seanse der med den der hvor de kjører dyre biler sånn zigzag i gata, en del sånne scener som i mitt hode er noe hverfor sier jeg har hatt lyst til veldig lenge i en video, men der er det politisk korrekt. Og det er veldig mange andre, jeg har jo laget ganske mye musikkvideoer og har vært med på den der at man har lyst til å dra på litt, vise seg litt, og så siste 10 sekunder i videoen så våkner man fra en drøm eller dagdrømmer, eller at det liksom, så man har laget den videoen man har lyst til å gjøre, men så er man nødt til å liksom tweake litt ironi for at man ikke skal bli liksom revet et nytt høl da, fordi at man hadde lyst til å leve drømmen. Så dere var vel litt, det var vel heller der at dere tørte å dra på litt da. Ja, altså det er jo, igjen, jeg synes at det er underholdningsbransje, og da må vi jo lage ting som i hvert fall andre kan drømme seg borti da. Det er jo, men du var jo vokal faktisk i det topp 20-intervjuet, så sa du jo, du sa i det intervjuet at altså hvis folk ikke skjønner at dette er ironi og sånn, så kan jeg ikke hjelpe dem. Ja, men det er jo mye ironi, men på en måte sånn, vi har det moro da. Det, men vi trenger ikke noe unnskyldning for å gjøre det. Sånn som du sa det med at sånn, for å på en måte på slutten av en video ha en sånn unnskyldning til hvorfor man båsa opp og gjorde det fett med store bilder og sånn. Vi trenger ikke noe, synes ikke vi trenger å unnskylde det, men det er jo humor i det vi gjør. Men du kom jo inn liksom etter tungtvannbeefen og sånn, som dukket opp i forbindelse med penger da. Og du har jo en kompisgjeng som har hengt med de som kanskje veldig høylytt har kritisert dere også. Har det vært noen sånn krysset veiere der hvor du har liksom havnet i noen situasjon hvor du har liksom truffet de som kritiserer sammen med de som støtter, eller? Ja, det har jo helt sikkert vært at man har vært på samme sted og sånn, men det er jo på en måte, det har aldri vært noe sånn så konfrontasjoner, for det er jo bare sånn, jeg merker jo hvis jeg da har vært et eller annet sted hvor de har vært, så blir det bare sånn ja, skuling. Ja, rett og slett skuling, ja. Ja. Det blir jo bare sånn dyssa ned, man snakker jo ikke, det er jo ikke noe sånn at da kommer de bort for å ta et oppgjør. Det er det ikke, men jeg kjenner jo at på en måte sånn, ja, her skleier jeg ikke helt inn, liksom,
her var det ikke helt stuerent at jeg var, men det var jo det ikke noe mer enn det. Altså det blir bare sånn, du merker at det er litt skuling da. Men er det fortsatt innslag av skuling nå i 2018? Henger det igjen hos noen? Jeg tror det fortsatt henger igjen noen steder. Det håper jeg. Ja, ellers så er ja. Praten om hatinga helt bortkastet. Det er jo fordi noen ganger så er det faktisk sånn at jeg tenker litt at det var jo litt gøy også. Og det skaper litt sånn samhold når du har en sånn, skal vi si, ytre fiende. Det er jo mye, dere har jo som sagt en podcast og har gjort litt intervjuer de siste årene, så det er jo veldig mye annet her vi kunne ha snakket om også, som er liksom dere selv har dokumentert mye, uheldige studio sessions i USA med søling, alkohol og tissing og sånn, som man kan høre i deres podcast. Og det er også veldig veldokumentert av disse tre albumene dine. Men jeg har bare lyst til å snakke litt før vi wrapper opp om at jeg skjønte sånn at planen med Baris var at du skulle være litt chubby og dvask. Og så ble det jo det totalt motsatte da. Jeg vet ikke helt hva planen var. Ja. Det var i hvert fall, altså hele ideen kom jo, vi hadde spilt en, hatt et show på den der leiligheten over Rockefeller eller noe sånt. Og så som en sånn Donald-lyspære på vei til T-banen, så får jeg plutselig sånn, shit, det hadde vært et komisk tema å gjøre alt mulig rart i Baris. For jeg synes jo det utgangspunktet er ekstremt harrig. Og så begynner jeg å sånn, sende jeg melding til Oral-B om det, og så driver vi jo sånn back and forth, sender meldingen til hverandre, tenk å gjøre det i Baris. Det, liksom, så det var vel egentlig ikke så mye plan bak det egentlig, annet enn at det var, vi tenkte å sånn, lage en litt sånn morsom greie ut sånn, på det der. Det er jo noen som bare drar seg til Baris med en gang sjansen byr seg, og det er jo, har jeg aldri gjort. Så jeg har aldri vært inn til Baris. Og nå har jeg malt meg selv opp i et hjørne. Nå er jeg Baris hver eneste helg. Men det tenker jeg også på når jeg, spesielt når det gjelder deg da, så har du jo lagd veldig mye ting rundt deg selv. Alt fra liksom Bernet og Bacon og Baris og Sakkeni, og at du er fan av herregud, hva heter Tommy han? Cash. Tommy Cash og alle disse tingene. Så tenker jeg sånn, det opplevde jeg litt grann når jeg var gjest hos dere også, at du skyter jo inn veldig mye ting som er røde tråder i podcasten, og fansen er jo veldig oppdatert på det. Men det er noen ganger hvor jeg tenker at hvordan klarer du å huske alt dette? For det er jo, mye av det er jo ting du har fått det for deg, som ikke nødvendigvis er deg, eller altså som ligger deg til hjertet da, som du, det er ganske mye å holde styr på. Det er litt sånn som å kunne alle som har spilt på et fotballlag gjennom 100 år. Ja, men jeg regner meg jo selv som en rap-nerd da, sånn at jeg kan jo veldig mye om noen ting, og de tingene jeg ikke kan om, de kan jeg ikke noen ting om. Nei. Så det er jo, så der tror jeg vi har mye til felles, faktisk. Ja. Sånn at de tingene jeg ikke kan om, de tingene skyter jeg ikke inn, for det kan jeg ikke noe om. Så det er jo på en måte så enkelt at det er jo masse ting jeg ikke kan, men de tingene jeg kan, de kan jeg. Er det noe liksom, ja, ikke sant, Baris, du sier du malte opp i et hjørne, er det noe av tingene, liksom, mytene rundt deg selv, som du er litt sånn, ah, hvorfor begynte jeg med det, fordi det er litt slitsomt nå? Jeg tror egentlig bare er det Baris-greiene, faktisk. Ja. Alt annet er jeg ganske komfortabel med. Ja, for det blir jo mye Baris på scenen når dere drar Baris. Jeg vet, du slår meg som en person som har litt intimzone. Blir det litt mye med menn i Baris? Nei, det går. Det er litt sånn slags galgenhumor eller noe sånt. Det er litt sånn, så lenge det er på trass, så kan jeg gjøre alt motsatt. Så da går jeg inn i en rolle at jeg er ekstremt harrig. Og da er det faktisk litt, da er det bare gøy å stå klemt inntil 30 andre svette menn i Baris. Men det er ikke akkurat noe jeg ville gjort sånn, når jeg går av scenen, så vil jeg ikke ha noe med det å gjøre da. Men akkurat sånn, når man går inn i en rolle, så er det, altså man går inn i en rolle, man går inn 100% i den rollen, så er det egentlig, det er ganske komfortabelt med det. Men nå, på grunn av Baris har jo blitt
ganske stor, og du har gjort en remix med Staceman. Og nå har jo du flytt opp der hvor at du... Det er jo enklere selvfølgelig å gjenkjenne deg enn kanskje Anders, fordi du har veldig sånn spesifikke trekk da, som du liker å fremheve. Men jeg føler samtidig at det er nesten... Veldig ofte, så tidligere så måtte du liksom Oral-B, og så måtte du si penger, og så få sånn, åja, nå vet jeg hva det er for noe. Men nå er det nesten snudd seg til at nå er det lotion og baris som jeg bruker da, til å liksom fortelle folk om dere. Ja, jeg merker det faktisk noen ganger når vi, la oss si, jeg er ute og reiser, eller er på en flyplass eller noe sånt, eller andre steder, og så er det på en måte, går jeg og Anders sammen, og så er det jeg som blir kjent igjen, og så står han litt anonym ved siden av. Så tenker jeg liksom, shit, hva, blir det en ny beef i klikken? Sånn, men det er jo fordi at jeg går jo da kanskje med liksom, cappen her med lotion på og syns eller godt, går da. I baris. Eller det. Mens, sånn at vi har jo på en måte sånn, siden jeg har kjørt den der litt sånn flamboyant pimp-stilen og sånn, hvor det er, så jeg har masse sceneskift og jeg har masse trademarks med pelser og ditten og datten. Så jeg er jo mer lett gjenkjennelig da. Men jeg merker det at det har skjedd en eller annen sånn en... skjedde en vri i løpet av de siste året da. Men egentlig sånn, det startet litt før det også. Fordi som sagt, når jeg rappet på hele det, sånn vi putter det ned, eller hva heter det? Putter det ned forever, as usual. Forever. Ja. Så det ble jo en gradvis sånn at jeg ble mindre anonym da. Fordi før så var jeg jo mer, bortsett fra på noen låter, men jeg var jo produsent. Ikke for å kaste skygge på Oral-B, men jeg synes du var den som var best på tennis, sånn at det er vel kanskje flere som synes det på et eller annet nivå. Det er litt mer, det er noen linjer der som sitter igjen i hjernebarken. Så. Men det er han som skrev den. Dine bars? Mm. Ja, men det er jo, det er fortsatt de man husker best, da, så er han bedre, er bedre ghostwriter da, kanskje. Jeg tror kanskje når han har ghostwriter ting, så er han... Så det er klassisk at man kan slippe seg litt løs. Ja, eller jeg tenker også kanskje at sånn, man kan få mer man, hvis man skal ghostwriter for noen da, så er man passer på at man i hvert fall, da føler man at man må liksom levere da. Så kanskje til og med man ender opp med å sånn, passe på at er enda mer kresen på teksten når han ghostwriter enn når han ikke da. Det er mye mulig. Men ja, men og jeg er jo veldig, altså det er jo sånn, i norsk rap så er jo det med ghostwriting er jo sikkert rynka på skikkelig på nesa, og det er liksom verste sort. Men mine store helter, type Bushwick Bill, Eazy-E og Dr. Dre, er jo alle blitt ghostwriter for. Så for meg er det sånn the way to go. Det er litt sånn teit diskusjon, føler jeg, fordi til og med Snoop har blitt ghostwriter for. Ja, og så er det litt sånn der, når heltene til de som kritiserer gjør det samme. Mm. Det er litt, jeg elsker jo å rante litt på Facebook her om dagen, så snakket jeg litt høyt om at folk som kritiserer nye rappere for at de ikke freestyler når det står et eller annet freestyle på nett, og så sier liksom Big Daddy Kane og de første rapperne at nei, det var ingen som, det var skrevne vers på 80-tallet. Mm. Så sånn at det er jo helt klart at, ja. Ja. Sånn som i hvert fall filosofien i på en måte Playboy Foundation er jo det at vi er ganske produktive, og litt av grunnen til det er at man heller velger ut de tingene man er sterk på. Hvis jeg skulle skrevet mye mer av tekstene mine selv, så måtte jeg kutte ned på mixing og produsering, ikke sant? For man kan ikke gjøre alt hele tiden. Nei. Så Anders tar det lett og gjør det raskt, greit? Da kan han ta mye av det. Det er sluttproduktet som også er viktig. Og så sitter jeg og nitpicker på de tingene som er min sterke side, ikke sant? Så, ja, men jeg har en million notater. Og sånn, jeg kan godt sette meg den og skrive masse, men da må jeg legge på en måte. Du har også en pose med rhymes, sånn som Engelbretsen. Ja, en bag. En bag. Mm. Det var egentlig det vi rakk for denne gang. Vi kommer jo se til fjoråret, men nå har jeg hoppet over en del, da, så jeg spør om jeg ikke må ha noe besøk i fremtiden. Men i neste episode så får jeg besøk av MCK, så lurer jeg på om hold du, it, hold it, you can control it. Ja, så lurer jeg på om du har noen spørsmål eller noe du vil at vi skal snakke med henne om. Det, vi har jo faktisk nevnt den i den Milde Duke-episoden. Nei, jeg synes at hun burde tatt hold it på den Norsk Raps historie som var på Rockefeller når hun spilte der. Ja, spør henne hvorfor hun ikke gjorde det. Ja. Og hvis hun ikke har instrumentalen, så kan vi
kan vi ta på oss oppgaven og produsere en ny. Men det kan egentlig Emilie Duke faktisk gjøre, synes jeg. Ja. Nei, men perfekt. Takk for at du kom. Alle som har hørt helt frem til nå, altså har kommet til slutten og på YouTube og podcast. Jeg vet ikke hvor mange som hører det siste minuttet, men møt opp på Sentrum Scene lørdag 1. september. Da er det Playboy Foundation med gjester på Sentrum Scene. Jeg skal dit, så jeg håper at vi kan gi hverandre en high five mens vi nyter konserten der. Mm. Det er den vakreste historien. Jassa. Jassa. Jassa.